Stortingets møte er lovlig satt. Ærede medrepresentanter. 17. august 2021 døde tidligere stortingsrepresentant Olav Akselsen fra Stord, bare 55 år gammel. Akselsen representerte Arbeiderpartiet og Hordaland gjennom fem perioder, fra 1989 til 2009. I løpet av denne tiden var han leder for Justiskomiteen, for Energi- og Miljøkomiteen, for Næringskomiteen og for Utenrikskomiteen. I Stoltenberg I-regjeringen fra 2000 til 2001 var han som olje- og energiminister en av Jens Stoltenbergs mest betrodde statsråder. Olav Akselsen vokste opp i en arbeiderklassefamilie på Stord og hadde et glødende engasjement for vanlige folks arbeidsplasser. Han var en spesielt sterk støttespiller for industrien, verftene langs kysten og den maritime næringen generelt. Noe som også ledet fram mot tiden etter politikken. Som sjøfartsdirektør fra 2010 satte Akselsen spor. Han har sin del av æren for posisjonen sjøfartsdirektoratet Haugesund nå har i det maritime miljøet. I Arbeiderpartiet var Olav Akselsen en politisk tungvekter. Like fullt er det menneske Olav Akselsen mange mest vil savne. Den naturlige autoriteten, kunnskapene og grundigheten, den kraftfulle stemmen og de inspirerende talene, alt dette vil huskes med vel så mye den lune humoren, det gode, varme smilet, en jordnær, ujålete stil, så fine folk, samme hvem de var. Mannen som i sin tid gikk på talerstolen i et Stord kommunestyre, iført russedress og tresko, som hadde husbåten Quinden som sin residens i Bergen både i studietiden og flere stortingsår, var den samme som representerte Norge i møte med den saudiarabiske oljeministeren. Olav Akselsen var en karakter, en dyktig politiker og en kjernekar på samme tid. Han var åpen om kreftsykdommen. Mange fulgte og følte med ham og håpet det lengste skulle gå bra. Slik gikk det dessverre ikke. Han etterlot seg kone og tre barn og et stort savn hos så mange. Vi lyser fred over Olav Akselsens minne. Takk. Representantene Ingunn Foss, Ingvild Wetterhus Thorsvik, Hans Andreas Limi, Lise Kristoffersen, Morten Wold, Lise Selnes, Even Eriksen, Helge André Njåstad, Ove Trellevik, Silje Hjemdal, Birgit Oline Kjærstad, Andreas Schall Gunnerland, Åslaug Sem Jakobsen, Nils Sole Fosshaug, Kirsti Leitrø og Freddy André Øvstegård, som har vært permitterte, har igjen tatt sete. Følgende innkalte vararepresentanter tar nå sete. For Aust-Agder Abel Cecilie Knibe Kroglund. For Akershus Tobias Hangård Linge. For Buskerud Sigrid Simensen Ilsøy. For Oslo Jon Reidar Øyan og Eirik La Solberg. Statsråd Terje Aasland vil overbringe to kongelige proposisjoner. Statsråd Aasland. President, på vegne av regjeringen har jeg den ære å frembringe to kongelige proposisjoner. Det er lov om lønnsnemndbehandling av arbeidstvistene mellom Utdanningsforbundet, Skolenes Landsforbund og Norsk Lektorlag og KS i forbindelse med hovedoppgjøret 2022, og lov om låneformidling, låneformidlingsloven. Takk. Proposisjonen behandlet på reglementsmessig måte. Representanten Mona Fagerås vil fremsette et representantforslag. Gode president, da vil jeg på vegne av stortingsrepresentantene Kathy Lee og meg selv frembringe et representantforslag om å sikre forbrukervennlig lading via kontaktløs kortbetaling, tapping, president, direkte på alle offentlig tilgjengelige hurtig- og lynladere. Takk. Representanten Ola Elvesund fremsetter et representantforslag.
Elvestuen. Ja, president. På vegne av representantene Guri Melby, Sveinung Rotevatn, Alfred Jens Bjørlo, Grunde Almeland, Ingvild Wetrhus Thorsvik og meg selv har jeg æren av å legge frem et representantforslag om langsiktig og forpliktende plan for støtte til Ukraina. Takk. Forslagene ble behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 8. Sak 1 er innstilling fra valgkomiteen og valg av medlemmer og varamedlem til Nordisk råd. Ingen har tegnet seg, dermed debatten i sak 1 avsluttet. Sak 2. Innstilling fra energi- og miljøkomiteen om redegjørelse gitt i Stortinget 19. september 2022 av olje- og energiministeren om kraftsituasjon samt 9 representantforslag innenfor temaet energi. Innstilling 25 S 2022-2023, jf. Redegjørelse gitt i Stortinget 19. september 2022 av olje- og energiministeren om kraftsituasjon. Dokument 8-281 S 2021-2022, dokument 8-282 S 2021-2022, dokument 8-283 S 2021-2022, dokument 8-284 S 2021-2022, dokument 8-285 S 2021-2022, dokument 8-286 S 2021-2022, dokument 8-287 S 2021-2022, dokument 8-288 S 2021-2022 og dokument 8-289 S2021-2022. Det var en del. Etter fra ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik 3 minutter i hver partigruppe og 3 minutter i medlemmer av regjeringen. Videre vil det, innenfor fordelte taletid, blitt anledning til replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som må tegne seg på talelisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler, Gro Anita Mykjåland, som er sakens ordfører. Mykjåland. Takk for det, president. Det ble mange tall å forholde seg til. Synes du klarte det bra? Ja, som saksordfører så ønsker jeg å starte med å takke komiteen for samarbeidet i denne saken. Den 19. september så ga olje- og energiministeren en redegjørelse for Stortinget, og komiteens flertall stiller seg bak statsrådens grundige vurdering av energisituasjonen og de høye strømprisene i Norge og Europa. Energiforsyning har blitt brukt som et av Putins våpen. Og vi har for alvor sett hvor sårbar energiforsyningen i Europa er. Knappheten på kraft i Europa har ført til høye energipriser også i Norge. Russlands leveranse av gass har blitt redusert med rundt 30%, og dette påvirker helt klart den krisen vi står i. Men vi ser også et europeisk kraftmarked der avhengigheten av russisk gass har vært for stor, der det er tatt ut for mye regulerbar kraft av markedet, og der forsyningssikkerheten ikke har hatt et stort nok fokus. Derfor er det viktigere enn noen gang at vi sikrer oss for fremtiden. Jeg er derfor glad for at regjeringen arbeider med en ny styringsmekanisme som skal sikre at vi sparer vann og dermed begrenser eksporten når vi står i fare for å komme ned mot lave nivå i vannmagasinene våre. Vi må sikre vår egen forsyning gjennom strengere regulering, slik at husholdninger og næringsliv kan være trygge på at de har den kraften de trenger sommer som vinter. På kort sikt har regjeringen satt inn mange tiltak for å dempe kostnadene for husholdninger, idrettslag, frivillige organisasjoner og deler av næringslivet. Dette gir en større trygghet i en usikker tid, og jeg er glad for at regjeringen sitt forslag til statsbudsjettet foreslår å videreføre disse i 2023. President, regjeringens mål er trygg styring og forutsigbarhet i en usikker tid. Derfor er det bra at regjeringen ser på mulige innretninger og kostnader ved å utvide strømstøtten til nærvarmeanlegg som leveres til husholdninger. Regjeringen bes vurdere å gi Enova et tilleggsmandat. Det er riktig og det er viktig at vi ser på ulike løsninger, men det er viktig at eventuelle endringer faktisk fører med seg reelle økninger i energieffektiviserende tiltak. President, vi er nå i gang med å arbeide med statsbudsjettet for neste år. Sammen med de tiltakene som regjeringen har gjort så langt, kan vi klare å løse mange av de kortsiktige utfordringene vi står i. Energikommisjonen sin rapport som kommer i desember vil danne grunnlaget for en større debatt om kraftsystemet vårt, og de tiltakene vi er nødt til å gjøre over tid. For uavhengig av støttetiltak, kompensasjonsordninger og andre kortsiktige tiltak blir den aller viktigste oppgaven å sikre at vi har tilstrekkelig tilgang på rimelig energi for å trygge folk og sørge for at vi legger til rette for videre utvikling av norsk industri og næringsliv. Neste taler er Marianne Sivertsen Næss. Yes.
president. Det siste året har lært oss alle mye om hvor viktig det er å ha det gode som rimelig strøm er. Dagens strømpriser fungerer ikke for folk, for næringsliv eller industri. Usikkerheten er stor, og prisprognosene fra NVE tilstyr at strømprisene vil holde seg høy også kommende vinter. Regjeringens strømstøtteordning som kom på plass før jul i fjor har skapt både trygghet og forutsigbarhet i en ellers urolig tid. De høye strømprisene skyldes flere forhold. Uavhengig av grunn så kan vi alle samles om at mangel på energi driver prisene opp, både her hjemme og i våres naboland. Regjeringens gjennomgang av kraftsituasjonen viser at det er behov for å styrke den norske forsyningssikkerheten i møte med uventede hendelser. Regjeringen er i gang med utarbeidelse av en ny styringsmekanisme som skal sikre nok vann i magasinene. Så må vi bygge ut mer fornybar energi, sørge for et bedre overføringsnett som er tilpasset fremtidens behov og produksjon. Og vi må bruke strømmen mer effektivt og spare mer. I dag behandler vi en rekke forslag, blant annet Enova og Husbanken, hvordan de skal i enda større grad bidra til støtte til energieffektiviseringstiltak som reduserer belastningen på den enkelte husholdningsøkonomi. President, private husholdninger står for en tredjedel av det samlede strømforbruket i Norge. Skal vi lykkes med å sikre et mer bærekraftig energisystem, så vil energisparing og effektivisering være helt avgjørende. Og vi ser allerede at folk tar et stort ansvar. Stadig flere solcelleanlegg monteres, det byttes vinduer og etterisoleres for flere milliarder kroner i året. Og varmepumpe går unna som varmt hvetebrød. Modne løsninger som mange tar i bruk uten støtte. Men vi vet også at veldig mange som sitter på store, dårlig isolerte hus, ikke har økonomi til å ta de investeringene som sånne her tiltak koster. Her har regjeringen allerede gitt Husbanken en klar rolle for å gjøre energisparing mulig for folk med lave inntekter. Så må vi samtidig være oppmerksom på at støtte til moden teknologi kan føre til økte priser til forbruker. Man kan regne med at tilbyere tilpasser priserne sine etter støtta. Faktisk så viser erfaring at leverandører priser seg på nivået der kundene kan få maks prosentvis støtte. Dette vil igjen bety økte kostnader, både for dem med lav inntekt som får støtte, men også for dem som ikke får støtte til moden teknologi. Så til de nye forslagene, flertallsforslagene, som har blitt kjent siste døgnet og etter komiteen sin avgivelse. Det er jo faktisk sånn at flere av de forslagene er allerede regjeringen har gått i gang med å utrede. Og jeg tror også et av de allerede faktisk er vedtatt i forbindelse med tilleggsmeldingen. Forslagene er gode, vi er med på dem, men jeg stiller meg kritisk til forsvarligheten av en sånn arbeidsform. Neste taler er Bård Ludvig Thore. Thore. President, det var nyttig å få redegjørelsen fra statsråden den 19. september, og Høyre er enig i det situasjonsbildet som tegnes i Europa. Det er en stor knapphet av energi i Europa som har destabilisert markedet. Det har vært en villa handling fra Russland, og det gjør at vi står i den situasjonen vi gjør i nå i hele Europa når det gjelder energisituasjonen. Så er Stortinget relativt enig om retningen om hva man gjør på lengre sikt med strømpriskrisen som man har vært inne på. Og havvind vil være sentralt i det, men det ligger altså langt frem i tid. Det som regjeringen ikke har kommet frem med, det er de små men viktige skrittene som vi kan ta allerede nå for å styrke kraftbalansen og dermed stå mye bedre rustet gjennom strømpriskrisen allerede i vinter og allerede de neste årene. Det er svært viktig. Her har regjeringen ikke kommet med noen ting, selv etter de 94 forslagene som ble fremmet den 19. september, så vi ikke at regjeringen fulgte opp i statsbudsjettet. Derfor er jeg veldig glad for at Stortinget tar det ansvaret. Det er et veldig bredt flertall, det regner med regjeringen noterer seg, fra Rødt til FRP, samtlige opposisjonspartier, som sier at vi må gjøre mer, vi må gjøre ting raskere.
Og det er da flertall for en rekke forslag som egentlig burde ha kommet fra regjeringen selv. Men det viktigste er at Stortinget og oss folkevalgte tar det ansvaret. Det vi vil gjøre nå, det er jo at vi får et tilleggsmandat til Enova, som er viktig for oss å styrke forsyningssikkerheten. At det ikke kun klimaomstilling, men det er flere hensyn som Enova skal ta. Og det betyr at vanlige folk og bedrifter får nå mulighet til å få støtte for viktige tiltak som på kort sikt kan gjøre at de sparer energi, så at vi da trekker mindre strøm fra strømnettet. Samtidig som vi vil nå ved å fjerne alle de barrierene på solenergi, få mye mer strøm inn i strømnettet på relativt kort sikt. Dette gir en sterkere forsyningsbalanse og vil også kunne få strømprisene noe ned. Jeg synes at regjeringen heller må ta det signalet og som noe positivt, at her ønsker opposisjonen å gjøre enda mer, enda raskere. Når det gjelder de konkrete solenergiforslagene, så har de vært utredet lenge, men vi sier vi er i en spesiell situasjon nå. Nå må vi faktisk gjennomføre det. Dette er veldig moden teknologi. Solenergi er det som øker mest på verdensbasis. Representanten tar opp egne forslag. Ja. Ja, dermed er de forslagene tatt opp. Neste taler er Marius Arion Nilsen. Nilsen. President, først vil jeg takke for redegjørelsen holdt av olje- og energiministeren i september. Det var en god situasjonsbeskrivelse. Vi deler mesteparten av den. Samtidig så har vi også, mener vi også at eksporten, ukontrollert eksport av kraft og alt for stor eksport av kraft i 2021 er en av hovedårsakene til at vi står i en priskrise. Så er det selvfølgelig da angrepskrigen i Ukraina, samt da at Russland bruker energi som våpen som er årsaken til de høye prisene. Og etter et lite pusterom de siste dagene, så har jo man fått litt mer normale priser. Men nå ser vi at prisene tikker taktfast oppover igjen. Og det er jo ganske absurd at når vi i dag ser en pris i sør på 139 øre per kilowattime, så framstår det rimelig. Men det er jo en pris som er nesten femdobbelt av det historiske gjennomsnittet. Og momsen alene med en sånn pris er høyere enn det strømprisen har vært de siste 10 år på 30 øre per kilowattime. Og dette er ødeleggende. Den prisen er fremdeles alt for høy. Det vil utradere det meste av vårt kraftkrevende næringsliv. Det vil utradere små og mellomstore bedrifter, distriktsarbeidsplasser, kjøpmenn. Du ser den ene etter den andre kjøpmannen legger ned. Det kom et opprop fra utallige kjøpmenn i går, sendt til oss i komiteen og andre på Stortinget, som roper varsko. Distrikts-Norge står i fare, og mange arbeidsplasser står i fare. Du ser antallet konkurser generelt over landet øker, permitteringer og arbeidsledighet likeså. Her i distriktet jeg representerer Agda, så har du STN Plus borte i Tvedestrand og Risør-området, som har 17 bedrifter, som har fått nå en regning som går opp fra 8 millioner kroner i året til nærmere 70 millioner kroner i året på strømregning. Det er ødeleggende. Du har REC Solar, som er en av få aktører som ikke produserer, utenfor Kina, som produserer solcellepanel, som har nå fått en regning som går fra 9 millioner kroner i måneden til 104 millioner kroner i måneden. Man kan ikke drive butikk i Norge i konkurranse mot globale aktører på sånne priser. Hadeland Glassverk har drevet i 260 år, overlevd flere verdenskriger og lignende. De står nå i fare for å gå tapt i denne strømpriskrisen. Vi har sørget for en del forslag for flertall. Det løser ikke krisen, men det er et steg i riktig retning. Vi er fremdeles nødt til å ta kontroll på eksporten. Vi er fremdeles nødt til å ha god kraftproduksjon og en fornuftig bruk av kraften. Og det skal FRP sørge for å jobbe videre for. Men frem til det så har vi i så fall et steg i riktig retning med de forslagene vi sørger for flertall til. Og representanten tar opp egne. Ta opp forslagene også. Dermed er forslagene tatt opp. Neste taler er Lars Haltbrekken.
Haltbrekken. President, det siste året så har Russlands president Putin brukt energi som våpen for å destabilisere Europa. Siden i fjorsommer så har han holdt tilbake gass for å drive energiprisene oppover. I tillegg så har klimakrisen gitt oss den tørreste sommeren på over 500 år i Europa. Det har ført til tomme vannmagasin og redusert drift av blant annet atomkraftverkene i Frankrike, fordi man ikke lenger har nok vann til kjøling. Putins forferdelige krig i Ukraina, hans bruk av gass som våpen og klimatørken har smittet over på strømprisene i Norge gjennom våre mellomlandsforbindelser. I kampen mot klimakrisen, tapet av natur og diktatorer som bruker energi som våpen, er energieffektivisering et av de viktigste tiltakene vi kan gjøre. Og vi har et stort potensial i Norge, president. Stortinget gjør i dag noen viktige vedtak for å få økt satsingen på energieffektivisering. Dette er et tiltak som SV har jobbet med i mange år, og som vi tror er viktige bidrag til litt større hastighet i arbeidet med å frigjøre energi som kan brukes til utslippskutt, og til å gi folk og næringsliv et varig vern mot skyhøye strømpriser. I Norge, president, så har vi Enova som ble opprettet på tidlig 2000-tall for å få fart på energieffektiviseringen. I 2020 så ble dessverre et av Enovas delmål om å bidra til økt forsyningssikkerhet gjennom fleksibel og effektiv energibruk fjernet av den daværende Solberg-regjeringen. Derfor, president, så er vi glad for at de partiene som satt i den regjeringen nå har snudd, og at det igjen er et flertall for å be regjeringen vurdere å gi Enova et tilleggsmandat som skal bidra til å styrke forsyningssikkerheten ved å legge til rette for vesentlig mer energieffektivisering. Et tilleggsmandat må sikre at støtte til moden teknologi som gir raske reduksjoner i strømforbruket blir en sentral oppgave også for Enova fremover. Som for eksempel gjennom støtte til varmepumper, etterisolering, også når du ikke etterisolerer hele bygningen, utskifting av vinduer, batterier, bergvarme og lignende. Så er det et annet punkt, president, som vi samles om i dag, og som er svært viktig. Og det er å be regjeringen utrede hvordan nærvarmeanlegg som leverer varme til husholdningene kan inkluderes i strømstøtten. Vi har sett, president, store utfordringer hos en del nærvarmeanlegg i Sør-Norge. Og resultatet av de utfordringene de står i kan være at forbrukerne, husholdningene, i stedet går over til panelovner og bruk av strøm, som vil øke strømforbruket og også øke statens utgifter gjennom at man får økte utbetalinger gjennom strømstøtten. Derfor er vi glad for at vi fikk med oss flertallet i denne sal på å få inkludert også nærvarme i strømstøtten. Representanten tar opp egne forslag. Og representanten tar opp egne forslag. Dermed er forslagene tatt. Neste taler er Sofie Marek. Marek. President, jeg vil begynne med å snakke om noen av de forslagene vi stiller, som knytter seg til priskrisen, som jeg mener at vi ikke løser i dag. Fordi denne salen ikke er villig til å gripe inn i markedet. Markedet er en form for rasjonering, der betalingsevne bestemmer hvem som kan bruke, ja, til og med sløse med strømmen. Mens de fattige må rasjonere, kan de rikeste fortsette å bruke strøm som før. Og det gjør at de som har minst må velge mellom lys i lampen og mat på bordet. Og det er ikke bare noe Rødt sier, det er noe forskere fra SIFO også peker på. Den viktigste driveren for økt fattigdom i dag er de høye strømprisene. Det fører til det forskerne kaller for matfattigdom, eller det vi folk flest kjenner som sult. Og regjeringen har så langt avvist alle forslag om politisk regulering av strømprisene, og mest oppsiktsvekkende synes jeg det er at regjeringen denne høsten har avvist utredningene de har bestilt og outsourcet på oppdrag fra et felles forslag de har hatt med SV.
Konklusjonen til regjeringen er at ulike former for makspris vil føre til rasjonering, men hvis man leser utredningen de selv har bestilt, så er ikke det konklusjonen. Konklusjonen er at makspris på normalforbruk kombinert med høyere pris på luksusforbruk kan fungere, men det krever politiske endringer, det krever ytterligere utredninger som denne regjeringen ikke er villig til å gå videre med. Så til de mange små og store forslagene som kommer opp her i dag. Rødt kommer til å støtte en rekke forslag til forbedringer, selv om det ikke alltid er primærpolitikken vår, men forslag vi likevel mener trekker i riktig retning. Jeg vil spesielt framheve forslag om energieffektivisering og endringer i mandatet til Enova, som Rødt har jobbet for lenge. Noen frykter at dette skal ødelegge for et marked. Men spør du meg, så fungerer ikke markedet godt nok i dag til å håndtere de prisene vi står overfor, president. Vi lever i en tid med skyhøye priser, der det ikke holder å operere med de gamle ideologiske skylappene som før, og derfor er jeg glad for at et samlet storting ønsker å endre på mandatet til Enova. Og det er et sterkt signal som jeg mener at departementet ikke kan se bort ifra eller avfeie. Det må tas på alvor. Takk, president. Med dette er forslagene våre fremmet. Forslagene er tatt opp. Neste tale er Ola Elvestuen. Elvestuen. Ja, president. Det russiske angrepet på Ukraina og Putins bruk av gass som en del av den både manipuleringen før angrepet, også som et våpen etterpå, og Europas mål om å gjøre seg uavhengig av russisk gass, har gjort at vi har fått en krigsdrevet situasjon på energisiden i Europa, og med veldig høye priser. Svaret på dette, president, er å møte dette både for å avslutte bruken av russisk gass, men også for å få til den grønne omstillingen vi trenger for å få en fornybar energi, et energisystem i Europa, så trenger vi også mer europeisk samarbeid. Og det må være et samarbeid som Norge er med på fullt og helt. Det vil si at når regjeringen varsler at vi trenger å ha andre regler for å sikre magasinfylling, så er det ingen grunn til å koble dette opp mot begrensninger i kraftutveksling. Og det er viktig å følge også fremover. Og så har vi en strømpriskrise. Den vil vi nok jobbe med også i budsjettet i høst. Det er mange som trenger mer støtte, enten det er studenter, det er frivillige lag, det er folkehøyskoler som trenger å likebehandles, og det trengs en økt bostøtte. I denne saken så er Venstre veldig glad for at vi har nå et flertall for at det må gjøres noe med nærvarmeanleggene. Nå er riktig nok dette vedtaket bare med stilling, så det må gjøres en jobb for hvordan dette skal gjennomføres, og vi er avhengig av at det føres hele veien igjennom. Så tror nok vi at det er mange bedrifter som fortsatt trenger en støtte, og skulle ønske vi også et flertall i denne saken for at vi kunne brukt en ordning som en kommunal støtteordning som vi gjorde under pandemien, også denne gangen, sånn at man via kommunene kunne gi støtte til små bedrifter. Og så er det bra at vi nå får et tilleggsmandat til Enova. En slik tilleggsavtale kunne riktig nok regjeringen ha inngått etter Venstres mening for lenge siden. Og dette er fordi nå er formålet noe annet. Nå handler dette om at vi trenger å bruke en teknologi sånn at flere folk får mulighet til å redusere sine egne utgifter gjennom Enova. Og så er jeg glad for at det er mange forslag her det blir flertall for å legge bedre til rette for solenergi. Det trenger vi, og der er det mange. Det har vært mange skjær eller ting som har gjort det vanskelig å få på plass solenergi i Norge. Dette må det ryddes opp i, og så må det ha et helt annet tempo for utbygging av solenergi. Og helt til slutt, president, så vil jeg legge vekt på at i det arbeidet som gjøres nå i Europa, regelutvikling, Repower EU, klar for 55, så er det viktig at Norge er med på disse. Når beslutningen er tatt, direktivene er gjort, så må vi også implementere det og gjøre det med en gang. Representanten tar opp egne forslag.
Jeg tar opp de forslagene som Venstre er en del. Ja, dem er de forslagene tatt opp. Neste taler er Rasmus Hansson. Hansson. President, i dag vedtar Stortinget en forsiktig støtte til tiltak som MDG har jobbet for i lang tid. Regjeringen bes på en høflig måte om å vurdere å gi Enova et tilleggsmandat om økt støtte til moden teknologi, at husholdninger skal kunne få støtte til flere typer energitiltak, at folk samtidig kan få utbetaling fra Enova, slik at likviditeten ikke blir et hinder for lønnsomme tiltak, at mindre solenergianlegg unntas fra søknadsplikt etter plan- og bygningsloven, og strømstøtteordning for nærvarmeanlegg. Og det er jo bra at Stortinget gjør vedtak om det i dag, men det skulle også bare mangle, og det er for lite. Utgangspunktet er en situasjon hvor regjeringen, i møte med en alvorlig energikrise, i nesten et år har levert nesten null ny politikk for energisparing og energiproduksjon. En krisepakke for energisparing burde vært på plass forrige vinter. MDG la da fram en omfattende forslag om dette i mars, kort etter at krigen i Ukraina brøt ut, og vi la fram en pakke nå i september. I dag så blir flesteparten av de tiltakene nedstemt igjen, og Norge hadde trengt de tiltakene. En langt større satsing på energisparing kunne kuttet strømprisene til folk og næringsliv, og det kunne redusert risikoen for rasjonering og bidratt til å fylle norske vannmagasiner og europeiske gasslagre bedre enn nå. Så Stortinget må nå for det første forvente av regjeringen at regjeringen tolker dagens vedtak som en klar marsjordre til energisparing og solenergi, og ikke feiltolker den milde formen på vedtakene som en fribillett til ytterligere langsom framdrift. Og dessuten så håper nå vi at regjeringen utvikler en langt mer ambisiøs politikk for en energisparing og en effektivisering og for fornybar energiproduksjon. De vedtakene vi gjør i dag peker riktig vei, men de er altså ikke i nærheten av å svare på den krisesituasjonen vi står i ved inngangen til en krigsvinter, hvor energi brukes som våpen. Tre av de tingene, president, som vi burde vedtatt her i dag, det er at folk og bedrifter får dekket halve regningen for enøk og solenergi. Det burde vært vedtatt solenergiproduksjon på alle offentlige tak. Og det burde vært vedtatt en strømstøtte som er langt mer sosial, og som i langt større grad belønner energisparing. Og med dette så tar jeg opp de forslagene som MDG har fremmet i innstillingen. Dermed er forslagene tatt opp. Neste taler er Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad. Gode president, jeg er jo glad for den redegjørelsen vi hadde for snart en måned siden, og ikke minst er jeg glad for at det er jo resultert i at regjeringen kom med en egen proposisjon som nå er til behandling i finanskomiteen, blant annet med støtteordninger for bedriftene. Og president, vi har mange forslag til behandling her i dag, og derfor så vil jeg bare overordne og si at KrF er glad for at det er flertall for en del av forslagene. Jeg synes det har vært konstruktivt arbeid i komiteen, og jeg ros til saksordfører for god jobb. Og så vil jeg bare vise til energimeldingen og tilleggsmeldingen som vi hadde for bare noen måneder siden. Det er mange forslag jeg er fremmet, og jeg er sikker på at det gjelder mange partier, at det er mye av den mer helhetlige politikken som jeg ligger der. Men så, president, så vil jeg jo vise til den Prop 140 42 som ligger i finans og som skal vedtas og diskuteres her i denne sal neste torsdag, fordi veldig mye av det som haster og det som har vært viktig i det arbeidet og bakgrunnen for at det jo ble et ekstraordinært stortingsmøte, ligger jo nettopp til behandling der. Men president, jeg har lyst til å bare gå gjennom noen av forslagene, fordi KrF skal jo støtte en del av de forslagene som vi dessverre ikke ligger inne på i innstillingen, så forslag nummer 12 og 13, 26, 28 til 32 og 37 skal vi også støtte. Vi kan få det skriftlig etterpå. Og vi ligger inne på forslag 49. Det er nesten likelydende som KrF sin politikk, men det er ikke helt, så vi skal ut av det forslaget fra FRP. Så, president, så vil jeg si når det gjelder forsyningssikkerhet, så har jo FRP noen forslag. Der har jo vi hatt ganske likelydende politikk, men jeg synes at det forslaget gjenger litt for langt. Og vi er glad for det arbeid som regjeringen gjør, nettopp med en minste vannstand og sikkerhet knyttet til at det skal være
være kapasitet i magasinene. Jeg er glad for det vær vi har hatt de siste to vekene, tenker jeg statsråden har pustet lettere ut for. Forhåpentligvis er jo det med på å gjøre at en faktisk kan komme gjennom denne vinteren uten rasjonering. Det får vi virkelig håpe. Så vi har en politikk der vi ønsker en tydelig sikkerhet eller forsyningssikkerhet som ligger i bunn og som skal være en slags minste vannstand. Så president, uten å gå inn på mer, så vil jeg bare si to ting som vi er opptatt av. Det første er frivilligheten og ideell sektor. Der er jeg oppriktig bekymret, president. Det er gjentatte henvendelser fra ulike frivillige organisasjoner som opplever at det er veldig krevende, selv med den skjerpingen som er, eller styrking av ordninger, på 90% over 70 øre. Det er fordi de ikke får inntekter på andre måter enn å selge vafler og ha dugnader eller kontingent. Det betyr at situasjonen for veldig mange frivillige organisasjoner er veldig tøff. Derfor så mener vi at det burde vært forsterket den ordningen, og det er jeg ser veldig få grunner til å ikke ha 100% kompensasjon over 50 år som er foreslår. Det andre jeg vil løfte, det er næringslivsordninger. Nå kommer den til behandling neste veke, men president, det er gått en måned siden redegjørelsen. Det er fremdeles ikke blitt et forlik mellom SV og regjeringspartiene, og vi har heller ikke fått noen henvendelse. Og det haster med å finne en løsning, fordi bedriftene også trenger svar. Neste taler er statssekretær i Oslo. President, la meg igjen takke Stortinget for muligheten til å redegjøre om energisituasjonen. Jeg vil også takke komiteen og saksordfører for en grundig behandling av redegjørelsen. Og jeg er glad for at regjeringen får bred støtte til de grunnleggende forutsetningene som ligger til grunn for energipolitikken. Siden redegjørelsen er alvor i energisektoren ytterligere forsterket gjennom handlingen med Nord Stream-gassrøret i Østersjøen. Energi blir uten tvil brukt som et strategisk angrep mot Europa. Formålet er å skape usikkerhet og splittelse i det samholdet som er etablert blant de allierte. Tiden tilsier med all tydelighet at vi må stå samlet. Absolutt ingen er tjent med at debatten polariseres, og vi må snakke ut fra den virkeligheten, den samme virkeligheten, og vi må opptre samlet. Det var kun en uke etter redegjørelsen, president, vi fikk meldinger om uforklarlige trykkfall i både Nord Stream 1 og 2. I dag så skriver avisa Expressen at 50 meter av Nord Stream 1 er borte. Alt peker på at dette er ville handlinger. Det er ingen konkret trussel mot norsk sokkel nå, men på bakgrunn av det som skjedde i Østersjøen, så har regjeringen økt beredskapen, myndigheten og selskapene samarbeider godt om styrka sikkerhet og beredskap på sokkelen. Og i tillegg er det min vurdering at NVE følger opp sin beredskapsrolle innenfor kraftforsyningen på en god måte, og det er også etablert god kommunikasjon med politiet. Dette er førevartiltak og er for sikkerhets skyld. Folk skal kunne føle seg trygge på jobb og i samfunnet. Norge bidrar til økt energisikkerhet, som vi har nevnt ved flere anledninger. 100 terawattimer er av stor betydning for Europa, og det følger selvfølgelig et ansvar med denne posisjonen. Som jeg også redegjorde for 19. september, har regjeringen iverksatt tiltak løpende gjennom hele denne ekstraordinære situasjonen. Regjeringen har stilt opp for folk og sørget for en av verdens beste ordninger for å avlaste husholdningene for de unormalt høye strømregningene. Vi har foreslått å forlenge ordningen ut hele det neste året, og vi styrket ordningen i september ved å øke den til 90%. Tiltakene regjeringen har innført for å sikre forsyningssikkerheten, president, de virker, og NVE vurderer sannsynligheten for rasjonering som svært lav eller som lav. Regnet de siste ukene har gode effekter for magasinfyllingen i Sør-Norge, og i likhet med representanten Ropstad, så er jeg også glad for regnet som faller, og det burde alle som er opptatt av energipolitikk faktisk være, fordi vi har et væravhengig kraftsystem. Men vi går like fullt en tøff vinter i møte, det er fremdeles knapphet på energi, og prisene kommer derfor til å holde seg høye. Regjeringen skal fortsette å stille opp for folk. Det kan folk være trygge på så lenge krisen varer, og vi skal igjen sikre at vi har tilstrekkelig mengde med rimelig kraft tilgjengelig for å underbygge både industrielle investeringer, sikre næringslivet og ikke minst trygge folk, president. Takk. Det åpnes opp for replikkordskiftet. Første replikk stilles av representanten Lars Haltbrekken. Haltbrekken, vær så god. Takk, president. Det har nå en ukes tid vært kjent at Stortinget i dag kommer til å be regjeringen om å se på å inkludere nærvarmeanlegg i strømstøtteordningen. Og bekymringen til Stortinget, president, er jo at hvis det ikke skjer,
så vil et viktig energieffektiviseringstiltak som disse nærvarmeanleggene representerer gjennom sin varmepumpeteknologi bli skrudd av, og resultatet blir økt strømforbruk i en svært alvorlig situasjon. Så spørsmålet mitt, president, er om statsråden deler Stortingets bekymring for disse nærvarmeanleggene, og om man har begynt å se på hvordan de nå kan inkluderes i strømstøtteordningen. Statsråd Aasland. Ja, president, jeg kan forsikre representanten Haltbrekken om at det som blir vedtatt i Stortinget, det skal vi selvfølgelig følge opp, og jeg ser helt klart problemstillingen med disse mindre nærvarmeanleggene som bruker strøm som innsatsfaktor. Og vi kommer til å gå gjennom det i tråd med det som blir eventuelt vedtatt her i Stortinget i dag, og se om de kan innlemmes i ordningen på en eller annen måte, eller om det må være en særskilt ordning for disse. Neste replikk stilles av representanten Bård Ludvig Tore. Tore, vær så. President, det vises til de mange forslagene på solenergi som Høyre har fremmet, og i samarbeid med flere partier fått flertall for. Vi har jo brukt en tekst vurdere i hvert enkelt tilfelle. Det må bare presiseres at det er jo mer en reservasjon dersom det skulle vise at regjeringen ser at det er innvendinger mot det som man ikke har kunnet forutsett. Men dette forventes jo at det implementeres raskt, så at vi får utløst hele potensialet fra solenergi, som er den kraftformen som kan fases inn på veldig kort tid nå. Så mitt spørsmål er hvordan statsråden helt konkret vil følge opp for å fjerne disse barrierene raskest mulig for å få ny solkraft inn i nettet. Statsråd Aasland. President, jeg må understreke at regjeringen også er for solenergi. Det er også regjeringspartiene. Og vi har tydelig slått det fast i Hurdalsplattformen at vi skal ha et mål frem til 2030 og jobbe med utformingen av et sånt type mål. Og vi har også iverksatt en rekke tiltak for å få mer solenergi på plass. Både gjennom støtteordningen, men også gjøre regulatoriske, foreslått å gjøre regulatoriske grep som gjør at vi gjør dette. Så jeg vil også selvfølgelig vurdere de forslagene som det står at jeg skal vurdere, eller regjeringen skal vurdere, president, og vil på egnet måte komme tilbake igjen til Stortinget med det. Tore? President, Høyre har også fremmet en rekke forslag for å få fart på utbygging av småkraft. Og det er forslag som vi ikke har flertall for, med mindre regjeringen også går inn for det. Det er et stort potensial for mye mer småkraftutbygging på kort sikt. I likhet med solkraft så vil det også kunne styrke kraftbalansen vår og få mer kraft inn i systemet vårt på veldig kort sikt. Kan statsråden redegjøre for hvorfor regjeringen ikke vil støtte de forslagene? President, jeg kan forsikre representanten om at regjeringen og regjeringspartiene er veldig for mer fornybar energi, uavhengig av hvor mange forslag Høyre måtte fremme i Stortinget. Vi er nemlig opptatt av å sikre tilstrekkelig mengder med rimelig energi til å understøtte industri, næringsliv og ikke minst trygge husholdningene. Og i det så ligger også at vi helt klart vurderer småkraftkonsesjoner og tiltak for å styrke også småkraftproduksjonen i tilknytning til det. Så selv om ikke vi stemmer for alle forslag her, så er det sånn at regjeringen er veldig for fornybar energi og kommer til å sørge for at vi kommer til å ha tilstrekkelige mengder med rimelig energi tilgjengelig. Og det er et viktig mål for denne regjeringen. Neste replikk stilles av representanten Marius Arion Nilsen. Nilsen, vær så god. President, vi foreslo jo nå i redegjørelsen her 8 forslag, deriblant det ene som går på å umiddelbart vektlegge og prioritere nasjonal forsyningssikkerhet i system for utveksling av kraft mellom land. Etablere et system hvor netto krafteksport stanses når magasinfyllingsgraden er lavere enn normalt for sesongen.
i forhold til forsyningssikkerhet og i forhold til å opprettholde en trygg kraftforsyning i Norge. Det gjorde vi, foreslo vi også i november i fjor, så vi er nesten tatt igjen med et år. Regjeringen har jo senere kommet og tatt til ordet for ganske likelydende. Så jeg spør derfor statsråden hvordan arbeidet går, hvor langt er man kommet, når planlegger man å implementere dette? President, jeg kan forsikre om at arbeidet med styringsmekanismen går svært godt, og vi kommer til å presentere det i løpet av høsten. Og utgangspunktet er ikke identisk med det som ble foreslått i fjor høst. Utgangspunktet er helt annerledes. Det er sånn at når den kommer ned til lav eller kritisk lavt fyllingsnivå, så er forslaget da at den begrenser eksporten, nettopp for å forsikre seg om at den har forsyningssikkerhet til enhver tid, i tråd med det væravhengige kraftsystemet som vi faktisk har. President, det var jo ganske likelydende ordlyden som vi foreslo i fjor, men la nå det ligge. Det har jo også blitt nevnt at man skal ta og reforhandle, snakke med både England og Tyskland og reforhandle disse kraftavtalene. Det ble jo nevnt allerede for et år siden også. Så det er også interessant å se hvordan man ligger an der. Og hvis da regjeringen ønsker et flertallsmandat for å kunne starte reforhandling av avtalene, og i tillegg gis mandat til å kunne si opp avtalene, hvis ikke man får til endringer som reduserer prismitten og reduserer risikoen for kraftrasjonering, så har man forslag 4 fra oss som man kan støtte og få et flertall. Hva tenker statsråden om det? Hva er status på denne her reforhandlingen og diskusjonen med England og Tyskland? Man har ikke hørt noe om det siden det først ble nevnt fra regjeringspartiene her for en god stund siden. Statsråd. President, jeg tror det er riktig at den bruker riktig ordvalg, fordi at vi har ikke sagt at vi skal reforhandle avtalen. Vi har sagt at vi skal ha dialog med både Storbritannia og EU-kommisjonen og Tyskland om avtalene knyttet til disse kablene. Det er vi godt i gang med, at møte med den britiske energiministeren. Vi har jevnlig dialog med EU-kommisjonen om energisituasjonen og ulike forhold knyttet til det, og vi har også god og nær dialog med tyske myndigheter om energisituasjonen, sånn som bildet har vært. Neste replikk stilles av representanten Sofie Marhaug. Marhaug, vær så god. President, AFRI og Menon Economics sin rapport som regjeringen har bestilt går gjennom ulike scenarier for politisk regulering og egentlig flere scenarier enn det regjeringen selv refererer blant annet i statsbudsjettet. Og rapporten er tydelig på at forbruks- og fordelingseffektene vil avhenge av innretningen på for eksempel topris. Men regjeringen har ikke utredet disse innretningene nærmere, og dette er innretninger som vil kunne slå i hel regjeringens egen begrunnelse for å avvise forslagene. Og da kan man jo få et inntrykk av at det ikke er rapportens konklusjon, men regjeringens forhåndskonklusjon som blir styrende for politikken. Og mitt spørsmål til statsråden er hvorfor regjeringen ikke har gått videre med en utredning av hvordan makspris og topris kan kombineres og innrettes på en fornuftig måte. President, jeg er veldig glad for at vi får evalueringer som går grundig gjennom både kraftsystemet, ulike innretninger og reguleringer av det. Vi er for, og regjeringen er for reguleringer, forutsatt at de virker etter hensikten. Vi tror ikke toprissystemet er en god løsning, ei heller makspris. Jeg hørte representanten i sitt innlegg snakke om normalpris, eller normalforbruk. Jeg lurer på hva det er for noe egentlig, når den tar de ulikheter som ligger i husholdningene, for eksempel, rundt omkring i dette landet, så er det vanskelig å si hva som er et normalforbruk. Jeg tror det viktigste målet den har og bør ha i energipolitikken i tiden fremover, det er å gjøre det en kan for å stabilisere den situasjonen som er nå. Det handler om at vi må sørge for at vi bygger ut mer kraft, at vi bygger ut mer nett, og at vi sparer energi i alle mulige tenkelige situasjoner, i alle tydelige mulige prosesser og bygg, president. Neste replikk stilles av representanten Ola Elvestuen.
Elvestuen, vær så god. Ja, president, jeg kjenner at for meg er det egentlig litt ubegriplig når statsråden presserer at vi skal holde tilbake i vannmagasinet, og det er viktig. Men at dette kobler med reduksjoner i krafteksporten. For når vi holder tilbake i våre vannmagasin, så vil det produseres mindre. Men det er jo nettopp i den perioden vi vil virkelig trenge den frie kraftutvekslingen med utlandet. Så jeg forstår virkelig ikke hvorfor dette skal være noe endringer i forhold til begrensninger i kraftutvekslingen. Så spørsmålet blir, er dette bare retorikk? Og vil statsråden sørge for at den kraftutvekslingen og det regelverket vi har, vil være like åpent og fritt også fremover, selv om du har nye regler for å ha tilstrekkelig vann i våre vannmagasiner? Statsråd Aasland. President, aller først, og regjeringen er også opptatt av å videreføre og forsterke egentlig energisamarbeidet. Jeg tror det er helt avgjørende for at vi skal kunne få høy energisikkerhet i tida fremover. Når vi har snakket om å holde tilbake igjen vannet i magasinet, så er det gjennom denne sommeren, i forhold til at det har vært en helt spesiell sommer. Lite nedbør, vært lite innsig i magasinet etter snøsmeltinga, og de forholdene virker. Når det gjelder styringsmekanismen, så har vi ikke sagt. Der har vi ikke sagt at vi skal holde igjen vann i magasinene. Men der har vi sagt at når vannstanden faller ned mot et lavt eller kritisk lavt nivå, så begrenses eksporten. Det betyr at det vannet eller den kraftproduksjonen som er tilgjengelig da, den skal i utgangspunktet innrettes mot nasjonal forsyningssikkerhet. I tråd med det som for eksempel EU har gjort når det gjelder reguleringen av sine gassmarkeder eller sine gasslagre gjennom denne sommeren. Og det er en identisk metode som det. Siste replikk stilles av representanten Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad, vær så god. God president. Vi fattet vedtak i dag om å se på disse nærvarmeanleggene, og at det kan inkluderes i støtteordninger, som jeg tenker er bra. Men jeg har jo fått en del henvendelse fra små kraftverk som produserer på eget nett til husholdninger, som heller ikke er inkludert. Et eksempel var fra Volda, der jeg tror det var 5 småkraftverk som var eid av en del familier der, og som hadde eget nett til husholdninger, og da ikke var inkludert i ordningen, fordi en hadde jo ikke en avtale med en nettleverandør, og dermed ikke falt inn under strømstønadsloven. Så president, spørsmålet er egentlig, vil ministeren gjøre noe for de husholdningene, så at ikke de bytter vekk disse avtalene sine, at de kan inkluderes i strømstøtteordningen for husholdningene, når en skal se på oppfølgingen av det vedtakspunkt nummer 1 i dag om nærvarmeanleggene? Statsråd Aasland. President, la meg understreke at utgangspunktet for strømstøtteordningen er jo å gi trygghet og forutsigbarhet og avlaste konsekvensene av de ekstremt høye strømprisene vi har. Når det gjelder nærvarmeanlegget, så viser jeg til mitt svar på det representanten Haltbrekken spurte om. Vi skal gå gjennom dette, se på dette og følge opp det som blir vedtatt i Stortinget. Når det gjelder den konkrete situasjonen som representanten Ropstad nevner, dette med småkraftverk, eget nett, og om disse skal falle inn under strømstøtteordningen, så var det en ny situasjonsbeskrivelse for min del, så det må jeg komme tilbake igjen til etter at den har gjennomtenkt det. Men til synlatende så vil jeg anta at siden de har eget nett og distribuerer dette, at de har i utgangspunktet dekket kanskje opp mot kanskje 100% av sitt eget strømforbruk gjennom denne produksjonen, men det er ting som ligger da i saken som jeg ikke vet noe om, og kan heller ikke derfor besvare spørsmålet på en god måte, president. Replikkordskiftet er avsluttet. Neste taler er Mai Helene Hetland Ervik. Ervik. President, vi står i en krevende situasjon. I Norge har vi hatt rikelig tilgang på ren og rimelig kraft i generasjoner. Det har vært en gode for den norske industrien og en konkurrerende fortrinn. Derfor er det viktig at tilgang på nok og rimelig rene kraft også i fremtiden skal være en konkurransefortrinn for norsk næringsliv og en gode for den norske befolkning. Da er det også viktig at tilskuddsordningene treffer godt. Næringslivet i Sør- og Vest-Norge har uttrykt sterkt bekymring for situasjonen og den tilsynelatende manglende forståelsen regjeringen har for næringslivets utfordringer når tilskuddsordningene ikke treffer godt nok.
En betydelig andel av bedriftene som i en normal situasjon er konkurransedyktige, frykter at utfordringen kan bli for store hvis man nå får en vinter uten hjelp til å håndtere strømregningene, som er mange ganger høyere enn normalt, kombinert med økte råvarepriser, drivstoffpriser og økte rente. Regjeringen må ha tiltak som treffer bedriftene, og også over tid. Samtidig så vet vi at en rekke borettslag, som flere har snakket om i dag, har nærvarmeanlegg som blir varmt opp med strøm, og med disse har ikke vært med i strømstøtteordningen. Uten strømstøtten vil vinteren bli dramatisk for flere nærvarmeanlegg som blir berørt. Meg fortalt blir nesten 20 000 boligere berørt hvis de ikke får den hjelpen de trenger. Vi må i sammen finne gode økonomiske og treffsikre bærekraftige løsninger, slik at bedriftene overlever og folk kan være trygge på at de faktisk har en jobb å gå til. Vi i Fremskrittspartiet mener at det bør innføres en makspris på strøm der staten dekker 100% over 50 øre. Dette får blant annet å skjerme norsk næringsliv, sikre norske arbeidsplasser og bedrifter gjennom dagens priskrise. I tillegg er det stort potensial i norsk vannkraft, både i å oppgradere eksisterende vannkraftverk, men også å legge bedre til rette for økt småkraftproduksjon. Ny teknologi gjør det mulig å bygge ut kraft i vassdragene på en skånsomme måte. Som en del av energimiksen bør det også legges til rette for økt utbygging av solenergi, og som er i dag en stor utnyttet energikilde som kan realiseres på kort sikt. President, jeg vil avslutte med å si at vi i Fremskrittspartiet er glade for at energiministeren deler forståelsen av at norsk petroleumssektor skal utvikles og ikke avvikles, og at dagens situasjon understreker at fortsatt norsk gassproduksjon vil være et viktig bidrag til den europeiske kraftbalansen og på lang sikt fremover. Når det er sagt, så må planene for elektrifisering av sokkelen med strøm fra land stoppes. Det er vi i Fremskrittspartiet veldig tydelige på. Takk. Neste taler er Birgit Oline Kjærstad, og nå er vi i gang med debatten utover den fordelte taletid, så de som tegner seg nå har en taletid inntil 3 minutter. Kjærstad. President, klimakrise, naturkrise, strømpriskrise og krig i Europas kornkammer. Når energiprisen stiger også prisen på mat og alle andre varer. I Nord-Afrika så har det fått en konsekvens der en har hatt opp til 300% øke i matpriser. Markedskreftene herjer med folk. Og jeg mener at i en slik tid så er ikke markedet i seg selv løsninger. Det må noe annet til. Det er ikke solidaritet hverken med Europa eller Nord-Afrika at prisen på norsk kraft blir mangedoblet. Det trengs internasjonalt samarbeid. Det trengs ny politikk. Og i Norge så trenger vi øket strømstøtte. To prissystem for å sikre insentiv til enøksatsing i denne situasjonen, og enøksatsing som alle har råd til. I markedet sin logikk så er det mer av en vare som skal til for at den skal få ned prisen. Og statsrådens utgreiing 19. september så snakker han litt om det. Hva er behovet? Mer kraft, ja, men hvor mye skal til for at den får ned prisen? Når vi knytter oss til et kjempestort marked, der 650 terawattimer er blitt borte i form av russisk gass og ikke blir importert lenger, og vi har eksportkapasitet bare for Sør-Norge på 34 terawattimer, som er ganske mye. Når Europa er bygd ned sin stabile kraftproduksjon, og vi er koblet til dette markedet, så er ikke det slik at det er bare litt natur som skal til for å løse dette. Jeg vil ha både tal på kostnaderne, systemkostnaderne og beregninger av arealbehovet for å gjøre skikkelige prioriteringer.
For vi er i en situasjon i Europa og i verden at vi må begynne å prioritere. Vi kan ikke bare løse disse forsyningssituasjonene med å liksom la markedet sørge for at det blir produsert mer. Urfolkrettigheter, fiskerier og alle disse tingene her som skal takes hensyn til, må ligge til botten for en forvaltning der vi skaffer oss kunnskap først og så gjør vedtaket. Takk. Neste taler er statsråd Espen Barth Eide. Takk, president. Når jeg tar ordet i denne debatten er det fordi en del av forslagene som i dag ligger på bordet og som blir vedtatt, og som også regjeringspartiene stemmer for, berører Enova, som jo ligger under mitt konstitusjonelle ansvarsområde. Så jeg tar ordet først og fremst for å si at vi naturligvis og med entusiasme skal vurdere og komme tilbake på egnet vis til de forslagene som ligger her, som er viktige, for jeg tror det er en svært bred enighet om at vi må få til mer energisparing, mer energieffektivisering, og at det må vi se på med friske øyne alle sammen. Så er jeg opptatt av at når det er sagt, så vil jeg ta med nevne to føringer som vi vil legge på det arbeidet, som jeg håper at det er forståelse for i Stortinget, for det er ganske viktig når vi både forvalter fellesskapets penger og når vi står midt oppi en klimakrise som må løses. Og det første er at når Enova har hatt et stort fokus i tråd med det mandatet de har fått både av forrige regjering, som klokelig justerte det mandatet som vi har stått fast ved og fulgt opp, har lagt stor vekt på tidlig markedsintroduksjon, så er ikke det først og fremst en gave til de som går foran. Det er først og fremst en måte å sørge for at ny teknologi etter hvert blir moden og tilgjengelig for alle, fordi prisen går ned når volumet går opp og kunnskapen også går opp. Så kan det være mange gode argumenter som fremføres her for også å bruke penger på moden teknologi, og vi skal som sagt vurdere det på en skikkelig måte. Men det er veldig viktig å vite at de markedene vi da snakker om er for tiden svært opphetet. Det blir altså ikke flere installatører, håndverkere, elektrikere av at vi vedtar det i Stortinget. Så det er svært viktig å legge vekt på at vi må forvisse oss om at tiltakene fører til faktisk økt aktivitet, og ikke bare til høy økt pris. Vi har dessverre noen konkrete eksempler på at når for eksempel man økte rammen for energirådgivning, altså rett og slett bare for råd til 50% oppad grense til 5000, så ble prisen, gikk prisen øyeblikkelig opp til nøyaktig 10000, fordi de som leverte denne tjenesten optimerte prisen sin. Det hadde vært en god del mindre tidligere. Så det hensynet må vi ta. Og det andre hensynet, president, som vi kommer til å være veldig tydelige på, er at vi må forsvare og opprettholde Enovas helt avgjørende rolle som vårt aller spisseste verktøy for klimaomstilling. Så det som skjer både i norsk transportnæring, men ikke minst i norsk industri, på å modernisere og tilpasse seg et stadig grønnere marked, er både klimakutt og energieffektivisering i seg selv, og leverer ofte effektiviseringsresultater som går langt, langt utover det man kan få til i privatmarkedet. Begge deler er viktig, men de hensynene er vi nødt til å ta, for vi har tross alt et felles ansvar for å forvalte fellesskapets penger på en god måte. Neste taler er Mani Hussaini. President, jeg vil også takke statsråd Aasland for redegjørelsen her til Stortinget, for der ble det understreket hva denne energikrisen er utledet av, nemlig en krig i Europa, en omstilling fra europeiske land som var alt for avhengig av russisk gass. Og ikke minst at det har vært noen tørre år som gjør at alle disse tre tingene her sammen bidrar til de ekstreme prisene. Jeg vil rose representanten Arjun Nilsen som i motsetning til sin partileder også understreket at prisene vi ser i dag skyldes krigen som Putin fører mot Ukraina og mot europeiske forbrukere gjennom gassmanipulasjon. Regjeringens mål det er jo å bidra til at vi sparer energi,
at vi hjelper husholdningene, bedrifter, næringslivet og frivilligheten, og ikke minst at vi bygger mer kraft. Og det er paradoksalt å høre på, president, at de partiene som her er for makspris, også er imot å bygge mer kraft. Det henger ikke sammen. Vi kan ikke bestemme her på Stortinget hvor mye det skal regne, selv om jeg skulle ønske det. Jeg tok ord egentlig fordi representanten Thorheim fra Høyre sa følgende i debatten i stad. Han sa regjeringen har ikke kommet med noen ting i denne krisen. Og president, vi kan godt være for politisk debatt, men litt edruelighet og litt skikkelighet trengs her. La meg komme med en liste til Thorheim, som han kan ta med tilbake til partiet Høyre og kanskje få gjennomslag for det der. Vi har blant annet innført strømstøtte på 90% over 70 øre for alle husholdninger. Vi har halvert elavgiften i de dyreste månedene. Vi har utvidet bostøtte, og vi gir også ekstra støtte til de som trenger ekstra mye. Vi har gitt strømstøtte til veksthusnæringen og jordbruket, og har økt det, vi har tredoblet det fra og med oktober. Frivilligheten, idretten og kulturlivet får strømstøtte. Studentene får ekstraordinær stipend på 3000 kroner for å håndtere de økte strømprisene. Bedriftene får strømstøtte, og de får en svær pakke til å energieffektivisere, og da går vi inn med over halvparten av investeringene. Vi øker bevilgningen til Husbanken med nesten en halv milliard for å nettopp bidra til energieffektivisering. Og sist, men ikke minst, vi gjennomfører en styringsmekanisme som skal bidra til at vi sørger for vår forsyningssikkerhet. Alle disse tingene her har ikke hørt Høyre fremme, men det er altså lista vår. Neste taler er Marius Arion Nilsen. Nilsen. President, jeg tok ordet for å snakke om både strømpriser, beskatning og lignende, men jeg begynner med representanten Mani Hussein i sine beskjeder til oss da, eller påstander mot oss. Og for å korrigere representanten så har vi hverken Sylvia eller noen andre partier aldri påstått at Ukraina-krisen ikke har noe med pris, med dagens prisnivå å gjøre. Men det er ikke den eneste forklaringen. Det er en kombinasjon av flere saker. Det er en kombinasjon av for høy eksport, for høy kraftproduksjon i forhold til tilsig som kom i landet vårt i fjor, og kombinert da med at Europa har ført en meget, meget dårlig energi- og klimapolitikk som har gitt et stort kraftunderskudd, spesielt da på regulerbar og balansekraft. Så det er hovedårsaken til den situasjonen vi står i i dag. Så jeg er ikke helt sikker på om Husseini pekte mot oss når han snakket om at partier som er for makspris og mot ny kraftproduksjon. Vi har jo tatt en ord for en pris på maksimalt 50 øre, altså 100% strømstøtte over 50 øre. Men vi har også tatt ord for veldig, veldig mange tiltak om ny kraftproduksjon, så jeg vil anta at den ikke gjaldt oss. Men bare for å oppklare det, så er det noe nevnt herfor også. Og ellers så er jo nå strømprisene meget høye. Du har næringsliv som har kjempestore problemer. Og på toppen av dette så har man også en formueskatt som er økt. Og uansett om bedriften din går med overskudd eller underskudd, så skal formueskatten betales. Du har bedrifter som har vært hjørnesteinsbedrifter i små og store bygder og byer, og som nå ligger an til å måtte legge inn årene, på grunn av at den totale skattetrykket, den totale utgiftssiden, er for stor. Det vil føre til en gigantisk økning etter hvert som vinteren nå skrider fram på konkursstatistikken og på permittering- og arbeidsledighetsstatistikken. Og samtidig så tjener regjeringen enormt med penger. Man har nesten 2000 milliarder kroner på olje- og gassinntekter. Man har titalls milliarder ekstra på strøminntekter. Og man har også økt skattene med ca. 55 milliarder kroner siden man tiltrådte regjeringskontorene for ca. et år siden. Regjeringen har hele tiden nok snakket om behovet for ny kraftproduksjon.
for å kunne få ned prisene. Og det er jo da veldig spesielt at man øker beskatningen på kraftbransjen så mye at kraftbransjen ikke ser det lønnsomt å gjennomføre flere prosjekter. Det er flere store milliardprosjekter som stopper, som ville gitt da store ekstra kraftbidrag og kunne redusert prisene. Det er meget spesielt å se den operasjonen som der foregår. Og til sist så vil jeg da gi en kjapp stemmeforklaring på forslagene vi gir flertall. Og det er forslag fra Høyre, SV, Rødt, Venstre, Miljøpartiet De Grønne og Kristelig Folkeparti. Forslag 1. Stortinget ber regjeringen vurdere å styrke Husbankens arbeid med energitiltak for lavinntektshusholdninger, for eksempel ved å opprette en midlertidig låneordning som kan benyttes til installasjon av varmepumpe, etterisolering av bygg og andre relevante enøktiltak i samspill med eksisterende enøkordninger. Forslag 2. Stortinget ber regjeringen gå i dialog med kommunene for å vurdere en midlertidig eller tidsbegrenset ordning der søknad om byggesak for energioppgradering gjøres gebyrfri. Forslag 7. Stortinget ber regjeringen vurdere et midlertidig eller tidsbegrenset fritak for konsesjonsplikt for å etablere lavspenningsledninger til nabobygg for salg av kraft. Jeg tror du tar nummeret for deg du støtter. Forslag 8. Forslag 9. Forslag 11. Og forslag 13. Takk, president. Neste taler, Bård Hoksrud fra FRP, deretter Gro Anita Mykjeland. Hoksrud. President, det er ganske påfallende å sitte og høre på debatten her og høre representanter fra regjeringspartiene skryte av hvor fantastisk flotte disse ordningene her er, og hva de har fått til. Problemet, president, at det hjelper ikke folk, og det hjelper ikke næringslivet der ute, som ikke føler den samme iveren etter at dette er så fantastisk flott og fint, president. Og da skal jeg ta et par eksempler. Statsråd Aasland er fra Telemark, og da skal jeg ta tre eksempler fra dagens aviser, president. Starte med Porsgrunns Dagblad. En som driver restaurant fikk strømregning i september på 110 000 kroner. Da hjelper det fælt lite om man får kompensert 25% over 70 øre, president, eller 45 hvis man skal kunne sette opp solceller. Det betyr faktisk at hvis man har en middag til 250 kroner, så må man selge 440 stykker på en måned. Og det er før man skal betale for råvarene, før man skal betale for lønna til de ansatte, president. Dette er hverdagen der ute, dere. Dette er den virkeligheten de lever i. Eller Javad Moradi, som i Varden i dag, sier at det er dystert i byen. Næringslivet er i ferd med å gi opp, mange av de, fordi de klarer altså ikke betale strømregningen sin, president. Og da blir det spesielt å sitte og høre på debatten som er her ute. Eller Brubakken, som driver med kjøtt, president, som har holdt på i 100 år, og for første gang har permittert alle de ansatte i cirka 50%, president. Dette er virkeligheten der ute. Det er sånn folk har det. Dette er det næringslivet står i, og som jeg opplever at man ikke tar inn over seg når jeg hører på debatten og hvordan man er så fornøyd med de tiltakene og alt det man har gjort. Og til Senterpartiet. Dere bør få med det oppropet eller nødropet fra distriktsbutikkene der ute, som driver med dagligvarer rundt omkring i distriktene. Hvor altså realiteten er at nå er det sånn at hva skal man betale av regninger? Kan man opprettholde butikken? Man er faktisk i ferd med å stenge døra, legge ned, fordi man altså ikke klarer å betale strømregningene. Og så er man så stolt av det man har fått til, når realiteten altså er at man har tenkt å sende mange tusen mennesker inn på NAV, president. For det er det som er konsekvensene med de forslagene som ligger her. Jeg er skuffet over at både Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Høyre også ikke stemme for et forslag som ville hjelpe næringslivet. Og så sier man vi kan ikke det, fordi at det kan ikke være for billig, for da vil folk slutte å spare på strømmen. Jeg tror du kan prate med alle i næringslivet, du kan prate med vanlige folk, at selv 50 øre er ganske dyrt i forhold til hva man har betalt de 10 siste årene, president. Det er det folk kommer til å spare, selv om det koster 50 øre som makspris. Men det handler faktisk om å ta de der ute på alvor, og se hva som er konsekvensene der ute, og det håper jeg man tar inn over seg å stemme for Fremskrittspartiets forslag om makspris på 50 øre. Neste taler, Gro Anita Mykjeland, for Senterpartiet som er saksordfører, deretter Michael Tetzschner. Mykjeland. Takk for det, president. Ja,
Jeg gleder meg til å se FRP sitt alternative budsjett når det kommer, for da vil vi nettopp se hvor mye disse forslagene til FRP koster og hvordan de er tenkt å prioritere. Det ser jeg frem til. Jeg ønsker egentlig å kommentere noen av de forslagene som er kommet inn og i salen her i dag. Forslag som er løftet opp og har skapet flertall sammen med FRP, forslag nummer 1, om å styrke Husbankens arbeid med energitiltak for lavinntektsutholdninger. Det støtter vi fullt opp om. Regjeringen har allerede lagt inn 480 millioner kroner i budsjettet inn mot 2023, så der går helt klart både Senterpartiet og Arbeiderpartiet inn i det forslaget. Så til forslag nummer 2, som ber regjeringen gå i dialog med kommunene for å vurdere en midlertidig eller tidsbegrenset ordning om gebyrfri byggesak for energioppgradering. Det er helt greit å gå i dialog med kommunene, men Senterpartiet og Arbeiderpartiet ønsker å påpeke at det er kommunene sitt ansvar i forhold til plan- og bygningsloven og i forhold til gebyrforskrifter, at det er de som setter. Men det er helt klart at det å gå i dialog, det støtter vi fullt opp om. Så her går også Arbeiderpartiet og Senterpartiet inn. Så videre til forslag 7, 8 og 9 som i dag er løftet opp. Det er jo sånn at allerede i tilleggsmeldingen så sier vi og har et flertall for at vi skal kartlegge regulatoriske barriere for lokal kraftproduksjon. Så både punkt 7, punkt 8 og punkt 9 i disse forslagene ligger allerede inne, og vi har fått en forsikring om at dette jobbes med. Så det er jo veldig fint å gå inn i disse tre forslagene. Så forslag 11. Det er helt klart at det er et stort potensial i forhold til det at nettselskapene tar i bruk ny teknologi. Så der er Senterpartiet og Arbeiderpartiet også inne i det forslaget. Så forslag nummer 13, som ber regjeringen kartlegge potensialet for solenergiproduksjon på eksisterende infrastruktur. Dette forslaget ble jo allerede vedtatt i forbindelse med tilleggsmeldingen, så her støtter også Senterpartiet og Arbeiderpartiet opp dette forslaget, dersom det er nødvendig å gjenta det. Så må jeg bare si at jeg tror det er en ting som folk ønsker seg der ute, så er det å sørge for at vi har en trygghet i energipolitikken fremover. Det synes jeg regjeringen leverer med et statsbudsjett som lover godt, og så gleder jeg meg til den videre dialogen i forbindelse med statsbudsjettet. Takk. Neste taler, Michael Tetzschner fra Høyre, deretter statsråd Terje Aasland. Tetzschner. President, jeg vil begynne med å takke statsordfører for utmerket samarbeid om innstillingen. Norge har jo med sitt kraftpotensial muligheten til å arbeide raskt mot et betydelig kraftoverskudd. Kraftoverskuddet må være større enn vi tidligere har forutsatt, nettopp fordi miksen i vår energiforsyning vil være avhengig av energikilder som ikke er så pålitelige som vannkraften, fordi de kommer fra sol, de kommer fra vind, og de svikter oss ofte samtidig. Samtidig så er det et paradoks, president, at de som er størst tilhengere av statsintervenering og statsplanlegging, nettopp står overfor en samfunnssektor som er så totalt dominert av stat og litt kommune. Fordi det er gjort dårlige vurderinger som ligger bak at forsvaret for folks økonomi nå går via bostøtte, sosialhjelp og spesielle grupper som man gjerne vil tilgodese. Det er jo siste forsvarslinje, president. Vi burde jo hatt et kraftoverskudd for lengst, også fordi vi visste at vi i større grad måtte fase ut petroleumsenergi og gassenergi på et eller annet tidspunkt. Nå er det altså, og jeg er også enig i at det er Putin som har satt i gang de siste prishoppene, men i et lengre perspektiv så vil vi ha likevel vært der vi er nå, og det kan også ligge en betydelig læring i dette. Samtidig så må det også investeres mye mer i overføringslinjer fra nord til syd. Det er ikke politisk akseptabelt å ha 5 så forskjellige prisområder. Og president, jeg håper også at de involverte statsrådet følger med i om alle aktører nå har de rette insentiver for ikke å utnytte
visse flaskehalsinntekter som de kan få av at det er for lite overføringskapasitet mellom nord og syd. Statnett nevnt i denne sammenheng. Så vil jeg også si til de som er store tilhengere av maksimalpris, de som er for maksimalpris i dag, de må innse at da snakker de for rasjonering i morgen. De har altså ikke noen farbar vei ut. Vi må bygge oss ut av denne situasjonen. Og en del må nå varme seg i bålet av kjepphester som brenner. Det ser man jo også i Tyskland, hvor man nå endelig har tatt fornuft og levetidsforlenget til 14. april, 15. april 2024, de tre gjenværende, igangværende kjernekraftverkene. Så det er flere som nå må se realiteten i øynene, og det er også en del utenfor våre grenser som skal gjøre det. Neste taler, statsråd Terje Aasland, deretter Bård Ludvig Thore. Aasland. President, tiden før 19. september tar man det som utgangspunkt og ser på det som nå foreligger, så synes jeg det er greit også å bruke Anne-Grete Preuss i nord, som egentlig er ganske fine. Og de er sånn, president, for det som så ut til å bli en storm og tunge byger, det ble en fin og stille solskinsdag, takket være et vindpust fra en sommerfugl, tilfeldige vingerslag. Det synes jeg egentlig passer ganske bra, for det er ingen bred samling i opposisjonen for å endre energipolitikken. Det viser jo innstillingen veldig tydelig. Det er ingen samling om å stemme ned regjeringens energipolitikk. Det er stor oppslutning om regjeringens energipolitikk, president. Det er konsekvensen av den innstillingen som foreligger. Og det er en realitet som er greit å ha med seg videre. Og så er det selvfølgelig en viktig forutsetning som ligger i statsbudsjettet nå. Det er at vi gjennomfører tidenes satsing på energiforvaltningen. Og hvorfor det? Jo, fordi det representanten Tetzschner sa er helt riktig. Vi må sørge for at vi får mer kraftoverskudd i tida fremover enn det vi har hatt tidligere. Og han sier at det også helt riktig, at det er rart ikke vi hadde det tidligere. Jeg er helt enig. Vi skulle hatt et større kraftoverskudd tidligere, og vi skulle vært bedre forberedt på at vi kunne gjennomført en del av de energipolitiske ambisjonene som har vært ofte diskutert i denne salen. Ikke minst satsingen på havvind. Men det var ikke et tegn til å styrke energiforvaltningen eller gjøre ting raskere når vi overtok regjeringskontorene. Det er realiteten. Vi må ha mer nett. Vi må få bort flaskehalsene. Vi må sørge for at kraften flyter dit hvor den skal brukes. Og vi må sørge for at det er et godt grunnlag å investere også i ny kraftproduksjon gjennom at infrastrukturen er tilgjengelig. Og vi må ha betydelig mer kraft i tida fremover. Jeg mener regjeringens satsing på havvind er en gigantisk satsing som kommer til å ha tre kvaliteter i seg. Den kommer til å sørge for at vi får mer fornybar energi, den kommer til å sørge for at vi kan kutte klimagassutslipp, og den kommer til å sørge for at vi kommer til å få en ny industriell æra. Og så må vi sørge for at vi bruker energien langt mer effektivt enn det vi har gjort frem til nå. Og i det budsjettforslaget som er lagt frem, så er det lagt frem en historisk satsing på enøktiltak. Og det er allerede gjort opprivinger og fjerninger av barrierer for å få på plass mer lokal energiproduksjon. Så jeg vil også i fortsettelsen, president, anbefale at opposisjonen samler seg om regjeringens energipolitikk, for det er en veldig god løsning på hvordan vi skal kunne håndtere tida fremover. Neste, Bård Ludvig Thorheim fra Høyre, deretter Birgit Oline Kjerstad. Thorheim, vær så god. President, jeg håper at statsrådens virkelighetsforståelse av hva som foregår i Stortinget i dag er bedre når det gjelder virkelighetsforståelsen hans av den energipolitikken som han har blitt satt til å føre. For det er jo nettopp 12 forslag
som opposisjonen har drevet frem viktige endringer for å realisere solenergi mye raskere. Energieffektivisering, en rekke viktige tiltak, i tillegg til en endring av Enovas mandat. Dette er store endringer, og det er riktig at det ikke er endringer av energipolitikken på lang sikt. Den er vi relativt enige om, den har vi jo behandlet i vår i Stortinget. Men det er snakk om hva kan man gjøre på kort sikt, og det er der jeg sier igjen til representanten Hussaini at det har ikke kommet noe fra regjeringen for å øke kraftproduksjon og for å energieffektivisere på kort sikt. Det vitner nettopp de her 12 forslagene som får flertall i dag om. Og så vil jeg også kommentere når det gjelder havvind. Så er jo Hywind Tampen et resultat av den forrige regjeringen sin havvindsatsing. Men også så ville jo da satsingen utenfor Agder vært dobbelt så stor hvis Høyres politikk hadde blitt fulgt. Og vi har også mer ambisiøse mål for utbygging av havvind i et raskere tempo. Men hovedlinjene er vi enige om når det gjelder havvind. Men havvind, altså, det er snakk om en innfasing om 7-8 år. Så derfor så er det viktig at Stortinget nå har vært på ballen og se hva kan vi gjøre på kort sikt. De små, men viktige skrittene for en sterkere kraftbalanse, som statsråden var inne på. Og jeg er veldig glad nå for at både bedrifter og husholdninger får muligheten til å gjøre oppgraderinger på energieffektivisering. Vi sparer mer strøm, får mye mer strøm inn i kraftnettverket, og det er på grunn av opposisjonens arbeid her, og jeg er veldig glad for at regjeringen også i hvert fall er enig når forslagene først har fått et flertall. Neste er Birgit Oline Kjerstad fra SV, deretter Ola Elvestuen. Kjerstad, vær så god. Ja, president. SV er ikke imot å bygge mer kraft. Det er ikke tvil om at vi trenger mer kraft. Men i en krisesituasjon så er det aldri så er det virkelig nødvendig å analysere og planlegge og tenke over konsekvensene. Så en ikke hyver seg på noe som en ikke helt er oversikt over. Men det som alle er enige om, at det potensialet for enøktiltak i Norge og i Europa, det er stort. Havvind kan også bidra. Men det SV er opptatt av i det å utbygge havvind, er at vi må ikke hoppe bukk over de naturkonsekvensene det kan ha, og at den må ha utredninger og gi seg tid til å forstå konsekvensene av det. Både når det gjelder naturen, men også kostnadene, systemkostnadene, som jeg i alle fall ikke har sett skikkelige tal på. For det er ikke tvil om at hvis vi skal bygge mye sånn at det blir lave priser, så er de utbyggingene som vi nå står framfor kostbare likevel. Så den rekningen der må noen ta. Er det over nettleie og det skal gjøres? Er det på andre måter det skal takes inn? I alle fall så sakner jeg litt mer sånn edruelige tal på hva 30 gigawatt havvind vil koste. Og så er det ikke tvil om at klimaendringene er det som koster mest, og at det utfordrer oss skikkelig kraftig. Men når behovet i Europa er 12 ganger norsk totale kraftproduksjon, og vi har bygd ut de store vassdragene, så må en tenke seg litt om, for det er bare ikke å knipse, og så blir det nok. Og hvor mye skal Norge ta ansvar for? Og det er effekt som er det virkelig store spørsmålet fremover, når det blir mer sol og vind inn i systemet. Og har vi tenkt nok over hva slags investeringer vi trenger å gjøre i vannkraften for å få til den balanseringen som vi trenger, både av havvind og den vindkraften og solenergien i det europeiske systemet. For den effektkjøringen av vannkraftverket kan ikke gå på bekostning av liv i elvene. Så her trenger en investering på effekt som ikke går på bekostning av natur. Og her må vi virkelig legge hodet i bløt
og jobbe godt med de beste fagmiljøene for å finne løsningene. Da neste Ola Elvestuen fra Venstre, deretter Lars Haltbrekken. Elvestuen, vær så god. Ja, president. Det er bra at regjeringspartiene slutter seg til de forslagene som det nå uansett er flertall for. Men jeg tror det er bra, jeg tror det er viktig at regjeringspartiene legger merke til det, at det er flertall for det, også uten deres stemmer. Og at de, når statsråden nå skal gå inn og vurdere disse forslagene, så er det ikke å vurdere om de skal gjennomføres, det er å vurdere hvordan de skal gjennomføres. Ellers så vil selvfølgelig et stortingsflertall komme tilbake til disse forslagene for at de skal komme på plass. Og så, president, så legger jeg merke til at det ble sagt her at statsbudsjettet lover godt for fornybar energi. Statsråden mener at denne regjeringen er de som kommer nå med de kraftfulle tiltakene. Er det noe som ikke lover godt, så er det jo statsbudsjettet. Forrige regjering la på plass et skattesystem som la opp til et grunnlag for oppgraderinger, blant annet inn i vannkraften, og det virker. Det som nå er kommet inn av den skattepakken regjeringen har kommet med, er jo nettopp bekymringer at investeringen i fornybar energi vil gå senere fremover. Dette blir jo en av de store kampene når vi skal behandle budsjettet nå etterpå. Og så, president, nå i løpet av høsten, det tar jo litt tid. Så, president, det med Enova. Enova trenger en tilleggsavtale. Enova er gode på det de får beskjed om, det vil si at de skal introdusere ny teknologi og gjøre markedsintroduksjon for ny teknologi. Og så er det feil det representanten for SV sa, at de ikke har også et mandat nå på energieffektivisering. Det er videreført inn mot boliger, og også da med borettslag. Det har blitt utvidet, og det er viktig at det føres videre. Men det som er viktig med denne bestillingen, er at Enova nå må gi en bredere støtte, slik at de treffer ikke bare den risiko av ny teknologi, men en større del av befolkningen, så flere får muligheten til å redusere sine utgifter. Og dette kan man ha gode ordninger på. Vi har jo det blant annet støtteordninger innenfor varebiler, det som er ikke kvotepliktig sektor. Til og med elmopeder er det også støtteordninger på, tungtransport er det. Og jeg er helt sikker på at Enova klarer dette og gjør det på en god måte, også uten at det fører til noen høyere priser på enkelte tiltak som det kan være behov for. Det som er viktig er at de får et mandat på det, at de likevel har stor frihet for hvordan det skal gjennomføres, men at formålet nå er at det er mange som skal få muligheten til å redusere sine utslipp. Så president, helt til slutt, representanten Hoksrud er helt rett, at det er mange innenfor næringslivet som sliter. Svaret er ikke makspris, men dette må vi komme tilbake til. Ute neste taler, Lars Haltbrekken fra SV, deretter Jon Peder Denstad. Haltbrekken, vær så god. Takk, president. Jeg synes det er fint å høre, president, at representanten Elvestuen snakker varmt om å endre Enovas mandat igjen. Han var jo med i den regjeringen, eller i hvert fall med i partiet i en del av regjeringen, som faktisk fjernet en viktig del av Enovas mandat som går på energieffektivisering i 2020. Men jeg er veldig glad for, som jeg sa i mitt forrige innlegg også, at Venstre Høyre nå har snudd og er med på oss, sammen med oss igjen på dette. Men president, grunnen til at jeg tok ordet var at jeg ønsket å utfordre klima- og miljøministeren litt grann. Fordi at da han holdt innlegg, så la han veldig stor vekt på dette med å vurdere tilleggsmandat til Enova. Og da har jeg lyst til, president, å bare opplyse statsråden, eller minne statsråden
på da han var stortingsrepresentant, og vi i forrige periode hadde et veldig godt samarbeid om å styrke Enova, og hvor vi da i forbindelse med klimameldingen i mars 2021, var det vel, Arbeiderpartiet, Senterpartiet, SV og MDG skrev blant annet i en merknad, og sitat, «Selv om Enova i henhold til det nye mandatet skal bidra til å få fram ny fornybar kraft, er det vanskelig å se noen grunn til at ikke energieffektivisering fortsatt skal være et sentralt mål», sitat slutt. Og president, vi fremmet da også de tre samme partiene følgende forslag som dessverre ble nedstemt den gangen, men som statsråden har full mulighet til å implementere nå og vil få full støtte fra Stortinget også for å gjøre. Og forslaget lød, Stortinget ber regjeringen bidra til mer effektiv bruk av energi i næringslivet og husholdninger gjennom støtteordninger, økt kompetanse og offentlig krav, og at dette blir en del av mandatet til Enova. Det var et godt forslag, president, som vi sto sammen om, så jeg håper virkelig at statsråden ikke bare nøyer seg med å vurdere det som i dag vedtas, men at han faktisk bruker sin myndighet til også å iverksette, sånn at Enova igjen kan bli et sterkt organ også for å frigjøre energi fra den norske bygningsmassen. Og hvis vi ser på den fremlagte planen for å realisere energifrigjøring på 10 terawattimer i bygg som regjeringen la frem i forbindelse med statsbudsjettet, så ser vi at det trengs betydelig større innsats for å få til dette. Og dette tilleggsmandatet er ett skritt på veien, president. Neste er Jon Peder Denstad fra Rødt, deretter Michael Tetzschner. Denstad, vær så god. Takk, president. Om en ønsker å kurere sykdommer, må symptomene leses riktig og forstås. Da kan årsakene finnes, og sykdommen kureres. Det gjelder også når strømprisen har gått av skaftet, men vi opplever en forstemmende fornektelse av fakta. Aktørene i kraftbransjen har selvsagt sterke økonomiske motiver bak fornektelsen. Og for mange synes hensyn til EU å være viktigere enn å ivareta legitime nasjonale interesser. Det er særlig tre fakta som fornektes, president. Det ene er at sørnorske strømpriser er sausa inn i et europeisk frimarked for energi, der auksjonssystemet ledet av internasjonale markedsaktører bestemmer prisen på strøm produsert i Norge. Ut fra den dyreste kilowattimen det er mulig å skaffe i Europa. Norsk vannkraft skulle aldri blitt sausa inn i dette av to grunner. Magasineringen gjør at vår vannkraft har helt andre forutsetninger enn alle andre energikilder i Europa. Vannmagasinene kan ikke fylles med tankbil. I tillegg vil selv en maksimal eksport av norsk vannkraft, president, utgjøre mindre enn 1% av Europas elbehov. President, Rødt mener regjeringen for lengst burde ha krevd overfor EU å frikoble vannkraften fra dette systemet. Vannkraften skal dekke Norges behov for kraft og gi industrien konkurransefordel. Har vi et kraftoverskudd, kan det selvsagt eksporteres. Det andre er at ved snikende endringer i omsetningssystemet for elektrisk kraft i Norge, har dette blitt overtatt av to av verdens største børser, Nasdaq og Euronext. Statkraft skulle vært denne omsetningssentralen, men har solgt disse viktige samfunnsmessige eiendelene. De store børsene kjente sin besøkelsestid og brakte med seg spekulanter som lagde de over 130 strømselskapene vi kjenner som ikke tilfører verdi. President, Rødt vil at staten tar tilbake denne omsetningssentralen for vannkraft og fjerner strømselgerne. Det tredje er den ukontrollerte strømmen av kraft gjennom de to nye utenlandskablene til henholdsvis Tyskland og Storbritannia. Det er et klart brudd med mellomlandsforbindelsene for gjensidig strømutveksling som vi har hatt siden 60-årene, med fornuftig balanse mellom marked og politisk styring. Sørnorske strømpriser gikk til værs samme dag som kabelen ble satt i drift i 2021, med fri flyt i et vanstyrt europeisk energimarked. President, selvsagt har fjerningen av russisk gass dramatisk påvirket europeiske energipriser, men det skulle aldri hatt lov til å påvirke norske strømpriser.
Strømstøtten er en velsignelse, men kun et plaster på et åpent sår som må heles før prisene kommer under kontroll. Skal dette kunne oppnås, må det utvises politisk handlekraft til å angripe de strukturelle problemene som Rødt er opptatt av å tas tak i også i dette stortinget. Takk, president. Neste er Michael Tetzschner fra Høyre, deretter Mimir Kristjansson. Tetzschner, vær så god. Takk, president. Representanten Denstads innlegg, det foregående, er jo en illustrasjon av at statsråden kanskje bør samarbeide med den delen av opposisjonen som er til høyre i salen. Fordi vi ønsker å gjøre noe med selve problemene. Grunnen til at jeg tar ordet til et nytt innlegg, president, det er at statsråd Aasland var så entusiastisk for havvindsatsingen. Og det er jo mange som er. Og da vil jeg jo gjøre oppmerksom på at det pågår et storstilt planleggings- og utbyggingsprosjekt av verdens største havvindmøllepark i søndre del av Nordsjøen. Partene er Danmark, Nederland, Belgia, Tyskland og EU-kommisjonen, og det heter Power to X. Jeg hadde lyst til å høre om det er noen spesiell begrunnelse fra departementets side eller statsråd Aaslands side på hvorfor Norge står utenfor det såkalte Esberg-samarbeidet. Da er neste Mimir Kristjansson fra Rødt, deretter Birgit Oline Kjerstad. Kristjansson, så god. Takk for det, president. Jeg kom med nattoget fra Stavanger, det dyreste strømprisområdet i Norge, i natt. Og det føles, ærlig talt, president, som å komme til en annen virkelighet. Her inne opplever jeg, særlig fra regjeringspartienes hold, nærmest en form for hvilepuls i møte med den strømpriskrisen som nå herjer ute i landet. Man er godt fornøyd med egen innsats. Man er godt fornøyd med de strømstøtteordningene man har gitt. Man synes egentlig at det man har gjort er såre vel, og man klapper hverandre på ryggen for det. Men i mitt hjemfylke, president, så finnes det vel så mange eksempler som de representantene Hoksrud hadde her oppe på talerstolen, om bedrifter som står på konkursens rand, om nærbutikker som må legge ned, om folk som sliter med å betale strømregningen og må velge mellom om de skal varme opp husene sine eller sette mat på bordet. Og da synes jeg det er underlig, president, at man skal stå her og si, som statsråd Aasland sa, jo, det er brei oppslutning om regjeringens energipolitikk. Ja, det er det jo i denne sal. Men jeg tror ikke statsråd Aasland har vært nok ute i landet og snakket med folk hvis han lurer seg selv til å tro at det er brei oppslutning om dagens strømpolitikk i det norske folk. De meningsmålingene vi har sett, president, de viser jo at det er et overveldende flertall, over 80% i dette landet, som støtter makspris på strøm. Og så mange Rødt-velgere har det tross alt ikke blitt siden sist valg. Så vil jeg ta et oppgjør med den ideen som flere av de store partiene her kommer med, nemlig at vi skal bygge oss ut av denne krisen ved å bygge mer kraft. Ja, det er riktig at vi trenger mer kraft. Det er ikke riktig som mange fra regjeringspartiene hevder at Rødt er mot all ny kraftutbygging, for eksempel. Vi kan oppgradere vannkraft, vi kan bygge ut solkraftverk, og så videre. Men, det hjelper jo ikke å bare fylle og fylle i badekar hvis du ikke har satt proppen i. Og uansett hvor mye kraft Norge produserer, så vil det ikke ha så mye å si for prisen dersom all kraften brukes og sendes ut av landet. Så lenge prisene settes på et europeisk kraftmarked, vil det ikke påvirke de norske kraftprisene i tilstrekkelig grad at det produseres mer kraft i Norge. President, denne strømkrisen oppstod jo faktisk i en situasjon der Norge hadde stort kraftoverskudd. Og likevel står vi her nå. Så jeg vil bare slutte meg til oppfordringen for representant Tetzschner om at jeg tror det er mange som bør legge bort kjepphestene sine og kaste dem på vålet, men det gjelder jo også den kjepphesten representanten Tetzschner selv har tenkt å ri inn i solnedgangen, nemlig at markedet løser alle disse problemene best. Takk. Da er neste Birgit Oline Kjerstad fra SV, deretter statsråd Espen Barth Eide. Kjerstad har ordet to ganger før og får ordet til en kort merknad på inntil ett minutt. Kjerstad, vær så god. President,
Vil mer kapasitet nord-sør føre til lavere priser i sør? Eller vil det føre bare til høyere priser i midt og nord, og dermed fare for industridød og arbeidsplasser også der? Jeg spør meg litt, ja, altså her må vi rekne rett og slett. Vi må faktisk rekne, for det vil ta tid å få på plass 34 terawattimer for å fylle opp til et overskudd for å eksportere. Behovet sør om oss er kjempestort. Hvor stor blir behov for strømstøtte hvis resten av landet vi skal motta like mye som her sør? Her må det reknes. Og jeg vil ha taler på bordet i Stortinget for å ta stilling til realitetene. Takk. Neste statsråd Espen Barth Eide, deretter Marius Arion Nilsen. Statsråd Eide, vær så god. Tusen takk, president. Jeg setter stor pris på at representanten Haltbrekken minner om det utmerkede forslaget vi stod sammen om i klimameldingen. Det var svært godt sagt. Det er nesten, ville nesten sagt som jeg skulle sagt det selv. Så godt var det. Og jeg mener at det er helt riktig og viktig at vi bruker mer midler målrettet inn mot strømsparing alle steder vi kan. Her er Enova et viktig virkemiddel, både i går, i dag og i morgen kommer det til å være det, og vi vil hele tiden sørge for at det optimaliseres, og vi skal ikke bare vurdere, vi skal både aktivt vurdere og gå inn i det og komme tilbake på egnet måte med hva vi mener med det. Så har jeg lyst til å understreke at når vi nå har gitt en kraftig styrkning av Husbankens ansvar for dette, så er jo fordi i hvert fall regjeringspartiene, og jeg håper også SV, jeg tror også SV, er opptatt av fordelingsvirkningen av dette, fordi der har vi en kanal inn til folk som i liten eller ingen grad gjør dette selv, og som altså har en god fordelingsprofil, mens en del andre forslag som er fremmet blir egentlig innrettet mot å substituere tiltak i øvre middelklasse som i stor grad allerede skjer. Det er ikke feil, men det er problematisk i den grad det bare øker prisen. Og vårt problem, som var hovedpoenget i mitt forrige innlegg, og dette sier jeg til ikke minst i lyset av det representanten Haltbrekken sa, er at noen av de tiltakene som mange har foreslått å målrette, hvor nærmest at Stortinget skal vedta beløpsgrenser til ulike typer tiltak, er tiltak hvor etterspørselen og installasjonen har økt mange ganger. Altså for eksempel når det gjelder varmepumper, så var vi på 20 000 nyinstallasjoner i året. Nå er vi på 125 000. Dette er altså uten økte tiltak. Når det gjelder solceller, så har vi tredoblet. Det er med økte tiltak, fordi Enova har økt rammen og bruker tre ganger så mye penger på det i fjor som i år. Men det er viktig at alle tar inn over seg at det er et begrenset antall mennesker som tilbyr denne typen installasjon. Og når da etterspørselen går ytterligere opp, fordi staten gir penger til folk som i stor grad hadde gjort det selv, så er en sannsynlig effekt, eller en kjent effekt, som enhver samfunnsøkonom kan påpeke, at prisen går opp mer enn at man får økt aktivitet. Så jeg er tilhenger av disse tiltakene, men jeg kommer til å sørge for og håpe på forståelse for at vi må også passe på at dette fungerer for å øke antall installasjoner av energitiltak, og ikke bare sørge for at prisen blir høy, for det er veldig dårlig fordelingseffekt, for det betyr at det blir dyrere for de som ikke får den samme støtten. Så det er hele poenget med at vi må se på den samlede effekten av hva det betyr når vi går inn på moden teknologi, og det vil vi komme tilbake til, som sagt, på egnet måte. Neste er Marius Arion Nilsen fra FRP, som også får ordet til en kort merknad på inntil ett minutt. Deretter Olav-André Myhrvold. Nilsen, så. President, jeg vil ta tak i statsråd Aaslands påstand om at det er en stor samling om regjeringens energipolitikk. Det er dessverre bare ønsketenkning. Det er 94 forslag nå, og utallige Dok. 8-forslag her forrige sesjon som taler mot det. Og hadde jeg hatt mer enn ett minutt nå, så skulle jeg gått gjennom en lang liste med politikkområder vi er ganske uenige med dere på. Men det sies at man må ha mer kraft. Det sies igjen fra talerstolen her nettopp, sies fra regjeringen. Og da er jo det utrolig spesielt at man innfører et skatteregime ganske raskt og brutalt, som stopper nye kraftprosjekter. Og hvis man tror på at ny kraft er eneste farbar vei for lavere kraftpriser, som regjeringen påstår,
så blir disse skatteøkningene enda mer uforståelige, og det er også i brudd med Hurdalsplattformen. Ja, vi trenger mer kraft, men vi trenger også fornuftig bruk av kraften, og ikke minst så er vi nødt til å få kontroll på krafteksporten. Takk. Neste er Ole André Myhrvold fra Senterpartiet, deretter Bård Ludvig Thorheim. President, statsråden beskrev situasjonen meget korrekt i sin redegjørelse. Det er en svært krevende tid. Energisituasjonen og strømprisene er det fremste symbolet på det. Og det er ingen tvil om at situasjonen er svært krevende for mange husholdninger, for store deler av næringslivet, for frivillighet og alle de som har sitt virke i landet. Allikevel, president, så har denne regjeringen fra dag 1 lagt fram tiltak for å bedre situasjonen. En startet med å senke elavgiften i tilleggsproppen som kom for under et år siden. Det var første gang man reduserte elavgiften i det landet her på 8 år. Deretter så fikk man på plass en strømsikringsordning i desember i fjor. Den har blitt styrket og utvidet gang på gang. En har nå lagt fram et forslag om en næringslivsstøtte i Stortinget som er til behandling. Og en har lagt til rette for at kraftbransjen fra nyttår skal kunne tilby fastprisavtaler som skal sikre både næringsliv og folk forutsigbare og akseptable priser. President, jeg har sittet og fulgt debatten, og det som egentlig slå meg litt, det er slå inn åpne dører. Arbeidet med denne redegjørelsen og de 92 forslagene viser at det er ikke enkle løsninger i den situasjonen vi står i. Og derfor er det også viktig å tenke på det langsiktige sporet. Og når jeg hører Høyres historiefortelling, så lurer jeg på en måte om tørrværsperioden har gjort at de ser luftspeilinger. Fordi at de forslagene som får flertall i dag, og som regjeringspartiene stiller seg bak, ja, det er forslag som enten er under arbeid i regjeringen, som står nedfelt i Hurdalsplattformen, eller som er vedtatt fra før i energimeldingen. Det arbeidet er i gang. Og jeg skjønner at Høyre har et behov for å vise en slags handlekraft, men det er altså brei enighet i denne sal om de forslagene, president. Og så synes jeg det er litt interessant å høre Venstre og Fremskrittspartiets store bekymring for kraftbransjen. Ja, vi støtta omleggingen av grunnrenteskatten til en kontantstrømordning. Den står seg fortsatt. Det er sånn at fellesskapet skal være med å ta investeringene som skal gjøres på oppgradering og utvidelse av vannkraften også fremover. Men fellesskapet skal også ha igjen når de investeringene er gjort. Dette har fungert utmerket godt for olje- og gassnæringen. Det kommer til å fungere utmerket godt nå. Og så er det innført et høyprisbidrag. Ja, det skulle bare mangle, president, i en tid der folk har opplevd historisk høye strømpriser, at man tar ut litt ekstra til omfordeling i denne tida. Takk. Neste er Bård Ludvig Thorheim fra Høyre, deretter Ola Elvestuen. Toren får ordet til en kort merknad på inntil 1 minutt. Toren, vær så god. President, jeg har en kommentar til representanten Denstad og Rødt. Altså påstand om at vi burde ha skjermet oss i Norge mot energikrisen i Europa. Vel, sett at vi ikke hadde hatt de to siste utlandskablene til England og Storbritannia, så har altså Norge en større utvekslingskapasitet med Sverige og Danmark enn vi har utvekslingskapasitet mellom prisregionene våre innad i Norge. De landene er videre koblet til det kontinentale Europa med mange mellomlandsforbindelser. Det er overhovedet ingen faktuelle holdepunkter til å si at vi skulle ha hatt noe annet pris i Sør-Norge enn en pris som i Sverige og Finland dersom vi hadde ikke hadde de siste utlandskablene, dermed ville vi fortsatt hatt en full strømpriskrise. Det er faktuelt, det har ikke noe med politikk å gjøre. Da er neste Ola Elvestuen fra Venstre, deretter statsråd Terje Aasland. Elvestuen har også 1 minutt til disposisjon, vær så god. Ja, president, det er også først representanten Kristiansson som når han tok nattoget fra Stavanger hadde samme pris hele veien. Det er ikke noen forskjell der lenger. Og så må jeg si det er underlig. Jeg lurer på hvor Rødt, hvor har det blitt av solidariteten i forhold til den situasjonen Europa er i. Det er to ting vi må gjøre. Vi må støtte Ukraina. Vi må gjøre det med våpen.
Og vi må ha et samarbeid i Europa for å slutte med russisk gass, og vi må ha et samarbeid i Europa for å forsterke også den energipolitikken vi har for å gjøre dette kraftfullt klimatiltak. Så kraftutvekslingen, den trenger vi, og den kan ikke være noe tvil om at det også skal være der også fremover. Det gir også energitrygghet i Norge. Så, president, når det gjelder strømsparetiltak til husholdningene. Venstre fikk ordningen på plass, jeg tror det var i 2016. Den ble videreført i 2020, men Enova er nå konsentrert mer mot å kutte utslipp. Det er også riktig, men denne midlertidige tillegget, det trenger vi for å treffe flere med strømsparetiltak nå. Neste er statsråd Terje Aasland, deretter Sofie Marhaug. Statsråd Aasland, vær så god. President, jeg tok ordet for å svare på spørsmålet, eller egentlig oppfordringen fra Michael Tetzschner, om representanten, unnskyld, Tetzschner, om SPR-samarbeidet. Jeg besøkte SPR nå sist uke, torsdag og fredag, et interessant besøk for øvrig. Og det er helt opplagt at skal lykkes med havvindutbygging, enten det er i Danmark, eller om det er i UK eller i Norge, så er vi helt avhengig av å ha et godt samarbeid innenfor hele Nordsjøsamarbeidet. Og det mest vesentlige og de viktige avgjørelsene kommer til å bli tratt, og strategiene kommer til å bli trekt opp i dette Nordsjøsamarbeidet som Norge er veldig integrert i og en viktig del av. I samtalen med danskene så var de opptatt av, kanskje ekstremt opptatt av, å få til et nært og godt samarbeid med Norge. Og det legger vi selvfølgelig opp til. Det er viktig at vi får et velfungerende system i utviklingen av havvind. Så var det representanten Nilsen, president, som ikke helt ser at det er stor oppslutning om regjeringens energipolitikk. Han må lese innstillingen en gang til. Fordi det er jo stor oppslutning om det. Så er det noen vurderinger på sol og litt sånn lokal energiproduksjon og litt enøk som en skal gjøre, og det følger vi opp. Og kommer vi til å komme tilbake igjen til Stortinget med, på en egnet måte i forhold til. Men altså, de store linjene, de viktige forutsetningene for norsk energipolitikk og den energipolitikken regjeringen følger, den har tilslutning i denne salen. Og det er jeg veldig glad for det er et trygt grunnlag å gå videre på. Fordi det handler om at vi skal bygge ut veldig mye mer egentlig fornybar energi. For å klare klimautfordringene, for å klare å legge til rette for industri, næringsliv i utviklingen i årene fremover. Så det er et viktig fundament som en bør prøve å holde seg på. Når det gjelder Rødt sine representanter, som jeg bare til slutt, president, understreker at jeg er særdeles glad for at ikke Rødt sin politikk får flertall på noen som helst områder, fordi det ville betydd den sikre industridøden i Norge, når den ikke tar mer høyde for å bygge ut mer kraft som grunnlag for ytterligere industriinvesteringer i dette landet, president. Takk. Neste er Sofie Marhaug fra Rødt, deretter Mani Hussein. Marhaug, vær så god. President, la meg begynne med noe faktuelt. Oslo er i et annet prisområde enn Stavanger, til representanten Elvestuen. Og så til det som dreier seg om politisk uenighet, for jeg tror at mye av det vi diskuterer her handler om politisk uenighet, ulike analyser, ulike ting man vektlegger, ikke nødvendigvis fakta, men analyseuenighet, og det dreier seg om hva som skal til for å få ned prisene. Og da har vi jo ulike syn på regulering av krafteksporten, hva slags effekt det vil få. NVE har laget en rapport i høst, som heter, eller kanskje ikke i høst, men i år, som heter «Sammenhengen mellom kraftbalanse og kraftpris». Og flere lurer jo på hvordan man kan produsere nok kraft til å få ned prisene. Og hvis vi skal frikoble oss fra det europeiske kraftmarkedet, så må vi ifølge NVE produsere 40 TWh mer. Og jeg tror at i kraftdebatter så tror jeg folk er mektig lei, president, av politikere som ikke snakker sant, av politikere som holder tilbake informasjon, og sannheten er jo at vi må produsere helt ekstreme mengder kraft, ifølge NVE, dersom vi skal frikoble oss fra de europeiske strømprisene.
Og da mener jeg at et alternativ til det, som krever mye mer enn å bare sette en enkel makspris, men et alternativ til det er politisk regulering av strømprisene og av strømeksporten. Det vil gjøre at man forvalter våre felles ressurser på en annen måte. Jeg sier ikke at det er lett, men jeg sier at det er nødvendig. Og så er det noen fra andre partier som mener at det er usolidarisk. Og til det så vil jeg svare at markedet er ikke solidarisk. Det er ikke sånn at kraftmarkedet drives ut ifra solidaritet. Et marked kjenner ikke godt eller ondt. Et marked kjenner betalingsvilje og betalingsevne. Og jeg vil gå så langt som å si at deler av den inntekten som norske kraftprodusenter får i dag, hvis vi følger analysene til denne salen, så er jo deler av det krigsprofitt. Og det er ingenting solidarisk i den krigsprofitten. Men jeg mener ikke at markedet har noen hensikt at det er godt eller ondt. Jeg bare mener at det ikke fungerer godt nok. Og jeg mener at vi trenger politikk for å vise solidaritet. At vi trenger politikk for å regulere prisene på en måte som gjør at ikke bare de som har mye penger kan bruke mye strøm. For det er sånn det fungerer i dag. I dag så rasjonerer de som har lite, og de som har mye bruker strøm som før. Neste er Mani Hussaini fra Arbeiderpartiet, deretter Bård Hoksrud. Hussaini, vær så god. President, det har vært tre talere fra partiet Rødt på talerstolen i dag. Og en av dem var innom at jo da, kanskje russisk gass kunne være en forklaringsfaktor for de høye prisene. Men nei, president, det er ikke russisk gass som er forklaringsfaktoren. Det er Putin. Det er angrepskrigen Putin har mot ukrainere, og gasskrigen han har mot europeiske forbrukere. Det er faktum. Jeg savner Rødt til å si dette her. Dere må ta innover dere at det Putin driver med, på ene siden forsøker å ta innover ulovlig land, og på den andre siden forsøker å oppfylge europeiske forbrukere gjennom å manipulere gassprisen. Jeg savner at Rødt sier dette, president. Det har de ikke gjort enda, og jeg tviler på at de kommer til å gjøre det. Vi må bygge mer kraft. Vi ønsker mer industri, flere arbeidsplasser, flere nye grønne arbeidsplasser. Vi skal få ned klimagassutslippene, og vi skal ha flere arbeidsplasser. Da må vi bygge mer kraft. Og heller ikke der klarer Rødt å svare. Så til representanten Arjun Nilsen, som er bekymret for de skatteøkningene på vannkraften. President, det skulle bare mangle at når kraftverk tar inn 150-200, ja opp til 500, som vi har sett denne høsten, i per kilowatt fra forbrukere, fra næringslivet, at vi skulle skatte det store overskuddet de har, for å betale tilbake nettopp til husholdningene og bedriftene. Der har du hvordan man skal hvordan vi skal fordele. Da er vi veldig spent på hvordan Fremskrittspartiet har tenkt å gjøre det hvis man ikke skal innføre dette høyprisbidraget. Og, president, la det bli sagt her, hvis prosjekter ikke blir lønnsomme eller ikke er mulig å gjennomføre, fordi vi nå skal ta inn en ekstra skatt på all strøm som selges over 70 øre, ja, da er det ikke sikkert de prosjektene har hatt livets rett. Så president, i likhet med representanten Myrseland, så gleder jeg meg også til å se hvordan Fremskrittspartiet har både tenkt å ikke innføre dette her skatten på vannkraften, og samtidig sørge for at alle, ja, også representanten Hoksrud var inne på det, ja, alle husholdninger skal få en pris på 50 øre. Jeg gleder meg til å se det, uten at det bidrar til at rentene skyter i været, og at vanlige folk blir straffet for Fremskrittspartiets politikk. Neste er Bård Hoksrud fra FRP, deretter Sofie Marhaug. Hoksrud, vær så god. President, jeg tror representanten Mani burde ta en prat med kollegaen sin Vassvik, og kanskje representanten Kleveland fra Senterpartiet. De var på et møte i går. Og jeg tror de fikk ganske klar tilbakemelding både fra vanlige folk og næringslivet, som egentlig, president, de var egentlig fly sinna. For å si det rett ut, så man skal passe på hva man sier det. En undersøkelse nå viser altså at
Hver femte bedrift har også fryktet konkurs. 43% av bedriftene sier at det blir, tror at det blir en tøff vinter. Og så har jeg hørt på debatten her hvordan noen forteller at dette er så kjempeflott og fint, president. Reis ut og prat med dem. Hør med representanten Vassvik, hør med representanten Kleveland, hør med de andre som deltok på det folkemøtet i går. Hvor den ene sier at vi har drivet kjøttforretning, slakteri i 143 år. Vi har overlevd to verdenskriger. Men det er faktisk en strømkrise i 2022 som kan være det som setter kroken på døra, president. Det er alvorlig. Det er TH Abrahamsen i Larvik som sier dette. 143 år han driver. Nå er det altså rett før det er kroken på døra. Rapport fra en hyttekommune, president. Bensinstasjon går til oppsigelse, reduserer åpningstida for hyttefolket tøkk å bruke hytta sine på grunn av høye strømpriser. Den ene som akkurat nå gjør det veldig bra, ja, det er rørleggeren, president, for han må reise rundt og stoppe kranene og sørge for at vannet ikke lenger kommer inn i hytta, president. Det er realitetene der ute. Det er sånn det er for distriktene. Jeg lurer på hvor i huleste Senterpartiet er en president. Og så er det sånn. Når jeg hører på representanten Myhrvold også, som fortalte hvor flott og fint dette her var. Det er ikke flott og fint, president. Det er bare å åpne en avis, gå ut og prate med noen som driver med en bedrift ute her, så får du klare melding. Og det er nesten sånn, president, at denne debatten her, den framstår litt som den reklamefilmen, hvor mora prøver å bortforklare hva som har skjedd med fisken. Og så kommer det fra gutten at Doffen har daua. Og det er litt sånn også, president, nå er det faktisk mange bedrifter der ute også, som dessverre har daua. Og de behøver ikke bortforklaringer og prøve å fortelle at det er så flott og fint. Fordi virkeligheten der ute, president, er altså at det er bedrifter som går over ende hver eneste dag. Senest i dag, når jeg pratet med en journalist rett før jeg gikk inn i denne debatten her, så sier jeg at nå var det en ny bedrift i Porsgrunn som gikk konkurs i dag, president. Og det er strømprisen som gjør det. Da har ikke dette funket, president. Da må man gjerne slå seg på brystet og føle at man er god. Men realiteten der ute er noe helt annet, president. Heldigvis, Fremskrittspartiet tar dette innover seg, tar alvor innover oss. Og så er det sånn at hvem er det som tjener på den skyhøye strømprisen? Jo, det er stort sett offentlig alt sammen, president. Så det handler jo om at det er mulig å gjøre grep, og så må man slutte med å elektrifisere sokkelen og andre unødvendige ting, og så vil bruke pengene på næringslivet og folk flest i hele landet, president. Vi er så heldige i dette landet at vi har et språk med mange nyanser som beskriver ting på en fin måte, så representanten får tenke igjennom det etter senere innlegg. Nå er det Sofie Marhaug fra Rødt, deretter Jon Peder Denstad. Marhaug får inntil ett minutt. President, jeg tar ordet siden representanten Hussaini sa at han savnet Rødt. Så her er jeg, og jeg har sagt det i denne salen før. Vi er inne i felles merknad om det i denne saken. Selvfølgelig påvirker russisk gassmanipulasjon strømprisene i Europa, og de har påvirket strømprisene før krigen startet. De påvirker de enda sterkere etter krigen ble satt i gang, og det er ingen grunn til å legge skjul på det eller benekte det. Det gjør heller ikke Rødt. Det kommer vi heller ikke til å gjøre. Men det er klart at grunnen til at det påvirker det norske kraftmarkedet og henger sammen med politiske valg som partier i denne salen har tatt, der man har valgt å knytte norske, særlig sørnorske priser, tettere til det europeiske strømmarkedet. Disse forklaringene utelukker ikke hverandre. Neste er Jon Peder Denstad fra Rødt, deretter Gro Anita Mykjeland, som er sakens ordfører. Denstad, vær så god. Takk, president. Jeg vil bare kort kommentere, i og med at mitt navn var oppe i debatten her, fra flere. Så er det sånn at historisk sett så er dette landet bygd på vannkraft. Politisk styrt. Bygd ut i distriktene, bygd ut kraftforedlende industri, som er en viktig del av vårt eksportverdier som skapes. Dette står selvfølgelig Rødt opp for. Det er noe annet enn å ha et fullstendig frislipp av strøm ut av landet som en råvare. Det skaper ikke verdier. Dette var Hydros generaldirektør ganske kraftig framme, nå går jeg tilbake på 30-tallet, hvor den samme diskusjonen var oppe. Det var helt uaktuelt. Denne kraften skal foredles i Norge for å skape arbeidsplasser, skape verdier.
Og det ble nevnt den gangen at 1 kWh ut av landet, sammenlignet med det å sette den inn i industriproduksjon, det ga 20 ganger flere arbeidsplasser her i Norge. Derfor er vi opptatt av å få en politisk regulering på det som går på å sende denne råvaren som mange ønsker rett ut av landet. Vi vil ha en kontroll på det, politisk kontroll, og gjenskape det. Og så er det det med solidaritet. Solidaritet skapes ikke ved å tappe norske vannkraft, som maks kan gi dekke opp 1% av elbehovet i Europa. Nei, solidaritet det skaper man med norsk gasseksport. Da har man noe å si i forhold til også at den russiske nedstengingen av gassen selvfølgelig virker inn på de europeiske energiprisene. Det har aldri Rødt sagt noe annet om. Men gass kan bidra til solidaritet, og ikke det å tappe norske vannmagasiner for vann. De må vi videreforedle i Norge. Takk, president. Da neste Gro Anita Mykjeland fra Senterpartiet, som sakens ordfører. Mykjeland, vær så god. President, hvem er det som sitter i denne salen som sier at ting er så flotte og fine? Hvem er det som sier at det er flott og fint? Det er krig i Europa. Putin bruker kraft som våpen, og han bruker kraft for å prøve å splitte Europa. Jeg tror ikke det er noen i denne sal som synes at dette er flott og fint. Alle, absolutt alle, kjenner på det. Ikke bare FAP. Men president, realiteten er at i denne saken, der Stortinget ble hastinnkalt, der det ble fremmet over 90 forslag, så er det stor enighet om de ulike forslagene som får flertall i salen i dag. Og det er bra. Og så er det sånn at i det videre arbeidet inn mot budsjettet, så vil vi fortsette å jobbe med dette. Alle partiene, jeg opplever alle partier i Stortinget, har fokus på denne. Og det er nettopp fordi vi opplever næringsliv som er bekymret for hvordan denne vinteren skal gå. Det engasjementet kommer til å fortsette også utenfor denne salen og frem til, og videre fremover i det arbeidet. Jeg har lyst til å avslutte med å takke for debatten og engasjementet og et godt samarbeid. Og så ser jeg frem til videre debatter om mye av de samme temaene, og ikke minst inn imot statsbudsjettet. Takk. Da har vi ørlite engasjement igjen, og det kommer fra Bård Hoksrud fra FRP, som har ett minutt til en kort merknad. Hoksrud, vær så god. Ja, president. Jeg kan jo ikke la det være når representanten egentlig vil misforstå det jeg sa, for det er alle er enige, og jeg forstår at alle er opptatt av både krigen i Ukraina, mellom Russland og Ukraina, og det som skjer i Europa. Men det jeg var opptatt av, det er det som skjer i dette landet her, og da har jeg hørt mange talere være på denne talerstolen og skryte av de ordningene som er på plass. Men jeg tror alle bør lese den saken som ligger på Sandefjords Blad nå, så ser man hvordan folk og næringsliv opplever politikerne og de tiltakene som noen har stått på den talerstolen har vært så fornøyd med, for da tror jeg man får en annen virkelighetsoppfatning av hvordan det er der ute. Takk, president. Ingen flere har tegnet seg, og dermed er debatten i dagens saker på kartet ferdig, og vi tar pause til det ringes til votering klokken 15. Stortinget er da klart til å gå til votering over dagens kart. Sak 1 er innstilling fra valgkomiteen. Innstillingen refereres som medlemmer og varemedlemmer til Nordisk råd, velges for ett år og videre i samsvar med tilrådingen. De som stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Sak 2, innstilling fra energi- og miljøkomiteen om redegjørelse gitt i Stortinget 19. september 2022 av olje- og energiministeren om kraftsituasjonen, samt 9 representantforslag innenfor temaet energi. Til denne saken er det satt frem i alt 70 forslag. Presidenten antar at forsamlingen er fornøyd med at presidenten ikke refererer alle forslagene, men viser til at de er tatt inn på innstillingen siden 26-31. Og vi går da til
votering på det. Forslag nummer 70 på vegne av MDG er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 4, mot stemte 95. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 68 og 69 på vegne av MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 2, mot stemte 98. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 65 på vegne av Rødt er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 4, mot stemte 96. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 66 og 67 på vegne av Rødt er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 5, mot stemte 96. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 64 på vegne av Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 7, mot stemte 93. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 61 og 62 på vegne av Rødt og KrF er opptatt. SV har varslet støtte til forslagene. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 14, mot stemte 86. Dermed er forslagene forkastet. Da skal de få det så de vil. Klart. Da tar vi opp igjen. Forslag nummer 61 og 62 på vegne av Rødt og KrF er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 6, mot stemte 95. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 63 på vegne av Rødt og KrF er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 7, mot stemte 93. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 60 på vegne av Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 7, mot stemte 94. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 59 på vegne av Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 6, mot stemte 95. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 53 og 54 på vegne av Venstre, MDG og KrF er opptatt. Rødt har varslet subsidiær støtte til forslagene. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 12, mot stemte 87. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 51 og 52 på vegne av Rødt, Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 10, mot stemte 91. Dermed er forslagene forkastet. Da er det rettet opp. Forslag 50 på vegne av SV og Rødt er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 12, mot stemte 88. Dermed er forslaget forkastet. Forslag 55 til 58 på vegne av FRP er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp å sitte. De som stemmer imot bruker motknapp å reise seg. Det voteres.
Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 13, mot stemte 88. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 43-46 på vegne av Rødt, Venstre, MDG og KrF er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg eller voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 13, mot stemte 88. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 38 og 39 på vegne av SV, Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg eller voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 17, mot stemte 84. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 40-42 på vegne av SV, Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 14, mot stemte 87. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 49 på vegne av FRP og KrF er opptatt. Rødt har varslet subsidiær støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapper sitt, og de stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 17, mot stemte 83. Dermed forslaget forkastet. Forslag nummer 47 og 48 på vegne av FRP og Rødt er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 17, mot stemte 83. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 35 og 36 på vegne av SV, Rødt, Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 18, mot stemte 82. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 27, 33 og 34 på vegne av SV, Rødt, Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 19, mot stemte 82. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 28-32 og 37 på vegne av SV, Rødt, Venstre og MDG er opptatt. KrF har varslet støtte til forslagene. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt. De som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 21, mot stemte 80. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 22 på vegne av Høyre, Venstre, MDG og KrF er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapper sitt, og de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 30, mot stemte 71. Dermed forslaget forkastet. Forslag nummer 23-25 på vegne av Høyre og FRP er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 33, mot stemte 67. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 26 på vegne av Høyre og FRP er opptatt. KrF har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapper sitt, de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 37, mot stemte 63. Dermed forslaget forkastet. Forslag nummer 16-18 på vegne av Høyre, Rødt, Venstre, MDG og KrF er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapper sitt, de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 34, mot stemte 67. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 19-21 på vegne av Høyre, FRP og KrF er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 36, mot stemte 65. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 14 og 15 på vegne av Høyre, FRP, Venstre og KrF er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapper sitt, de som stemmer imot bruker motknapper reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 40, mot stemte 61. Dermed forslagene forkastet. Forslag nummer 12 på vegne av Høyre, SV, Rødt, Venstre og MDG er opptatt. KrF har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapper sitt, de som stemmer imot bruker motknapper reise seg og voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 41, mot stemte 59. Dermed forslaget forkastet.
Forslag nummer 13 på vegne av Høyre, SV, Rødt, Venstre og MDG er opptatt. De øvrige partier har varslet støtte til forslaget. De som stemmer imot, bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Forslag nummer 3-6 og 10 på vegne av Høyre, SV, Rødt, Venstre, MDG og KrF er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 42, motstemte 59. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 1, 2, 7, 9 og 11 på vegne av Høyre, SV, Rødt, Venstre, MDG og KrF er opptatt. De andre partier har varslet støtte til forslagene. De som stemmer imot, bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Innstillingen refereres. Romertallene 1 til og med 6 er opptatt. De som stemmer imot, bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Sak 3 er referat. Referatet er tilgjengelig i papir og på salappen. Presidenten refererer bare sakens nummer og forslag til vedtak. 26-38 foreslås vedlagt protokollen, 39 foreslås sendt arbeids- og sosialkomiteen, 40 foreslås sendt finanskomiteen, 41 foreslås sendt helse- og omsorgskomiteen. Det er vedtatt. Dermed er sakens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves? Så synes ikke. Møtet er hevet.